Litt av... Faen, har vi sol i siden her? Det er jo litt deilig det, men det er jo litt dårlig. Jeg ser jo ut som ikke har sett sol. Jeg er så bleik i videoer ut her nå, så det ser jo ikke, ikke maten. Ja. Det er ærlig, jeg har jo ikke sett sol. Så. Men du har bare sittet i skriverommet, du. Mm. Du ser betraktelig mer brunere og sunnere ut enn meg her, altså det skal sies i... Der du. Dårlig med kameraene her. God gener. Det er hyggelig at du er tilbake her da. Takk, veldig hyggelig å bli invitert. Ja, ja det er jo ikke så lenge siden sist heller. Nei, det er ikke det. Det var det jeg tenkte i dag, at har jeg noe nytt å melde? Er jeg ikke egentlig tom? Det var sånn at vi finner fort, det var prematurt å hoppe inn igjen her da. Det er ikke mer enn 3 måneder siden faktisk. Nei. Så jeg tenkte sånn 3 måneder frem i tid. Hvis du kan hoppe 3 måneder tilbake, det var i juni, så hoppe 3 måneder frem i tiden, så er vi i julaften. Faen, det er kort tid, ass. Det er det. Mm. Vi var jo midt i pandemi forrige gang også. Ja, vi var vel det. Ja. Så det var vel en knoke i inngangen å ja. Ta det rolig. Men da hadde vi jo ikke møtt hverandre, men det ble jo veldig hyggelig samtale, som jeg sa i sted her. Altså, ja. Det er blitt en av de mest populære episodene i år. Ja, det er hyggelig. Ja, ja. Siden en seksolog og en toppadvokat. Det er, noe å ta med seg. Men hva skal du holde stand-up for senere her da? Nei, nå er det bare sånn små gigger. 10 minutter i Lillestrøm, og så 10 minutter på prøverøret. Ah, ja. Så jeg er jo veldig sånn begynner laveste divisjon komiker. Ah, ja. Men det er jo forferdelig gøy. Men 10 minutter, det må være litt deilig også, at det, liksom, det er nesten at det bare gønner på å hoppe ut. Ja, men det er litt kort tid. For det er sånn, skulle gjerne hatt 5 minutter til å bygge dem opp, ja. Og så få forbindelsen. Mens 10 minutter er litt løpe opp på scenen, og så være morsom fra første sekund. Mm. Litt sånn TV-formatet. Ja. Så det, du blir fort litt den teite unkaren som forteller en vits i konfirmasjonen. Men det er fryktelig morsomt. Hva kjører du av materialet? Kjører du litt sånn som du er her? Sånn politisk brodd? Nei, ikke politikk i det hele tatt. Det funker ikke. Jeg kjører mer sånn, mye kjønn og forhold og kjærlighetsliv. Og, det funker. Og nei, jeg har kjørt mye med Ari Ben. Driver og tester noe setter med der. Oi, ja. Det er jo litt tristig da. Ja, det er... Folk reiser seg og går, men jeg synes det er veldig morsomt. Ja, men jeg føler, men det må, du må jo teste det, så nå føler jeg at det begynner å nærme seg at jeg har noen... Altså, jeg er jo ikke noe Ari Ben. Nei. Jeg synes jo ikke Ari Ben er... jeg synes jo han var en ordentlig forfatter. Hmm. Men jeg synes jo denne... at en person tar selvmord, det er jo dypt tragisk. Mhm. Men samtidig så er jo det tragiske ligger jo at denne personen er borte. Altså Ari Ben kan jo ikke lenger bli fornærmet for noe jeg sier. Mm. Det er jo hele tragedien. Mm. Og så har han da, etter at han tok livet av seg, så har jo 2000 nære venner stått frem og fortalt hvor nære de var med Ari Ben. Og hvor utrolig gode venner de var, og hvor tett de fulgte ham opp. Mm. Og det blir en sånn Ari Ben-industri, som nå kjører de masse litteraturfestivaler om litteraturen hans, så det synes jeg begynner å minne om en sånn litterær nekrofili. Mm. At det er, og i tillegg til at, så jeg føler at det blir noe litt sånn kvalmt med denne interessen hans rundt Ari Ben. At det blir en eller annen, en eller annen fyr var på tur med ham i 2008, og så har du en selfie, og så legger du ut et sånn «Hei, bror». Mm. Eller enda være moren hans, som hele tiden er i Se og Hør, og forteller om bruddet med Ari Ben og hvor mye. Og så kan man da si at, burde man ikke holde seg unna det da? Og jeg holder meg unna det i den forstand at jeg har ikke noe behov for å gjøre narre Ari Ben. Mm. Men den industrien rundt det, den synes jeg er verdt å kommentere da, og ta opp. For hva sier det om oss? Det er en... den synes jeg er, hvis du først bringer noe inn i offentligheten, der er jeg beinhard. Altså, da bringer du det inn i offentligheten. Mm. Da får du tåle motstemmer. Absolutt, helt enig. Ja, at da er jeg, og det må jeg tåle. Mm. Så jeg må jo bare tåle at noen synes det er for langt, og at de går, eller at de synes det er for drøyt. Men jeg forbeholder meg retten til å da være motstormstemme, i tillegg til at det er...
Jeg synes det paradoksalt, da, for at Ari Behn var jo en person som alle, eller veldig mange, lo av ham mens han levde. Ja, jeg husker det. Det er det som er så utrolig rart med hele den prosessen. Han var jo en komisk figur, ikke sant? Og der ligger kanskje tragedien hans, at han hadde, og det husker jeg tenkte når jeg leste Trist som faen, for det var jo definitivt, altså den første boka hans var definitivt den beste boka hans. Og så ble han da en del av kongehuset og et sånt fantastisk sirkus. Og der ligger jo tragedien til Ari Behn, tror jeg. Mm. At han valgte sirkuset fremfor litteraturen, da, hvis jeg skal si noe. Mm. Og etter hans død, så fortsetter bare det sirkuset. Så jeg vil jo hevde at jeg ikke gjør narr av Ari Behn, altså jeg gjør narr av sirkuset. Og det jeg tror kanskje drepte ham, da. Du tror det, ja. Ja, altså det aner jeg jo ikke. Det blir jo en spekulasjon. Men i hvert fall når man først da bringer det til torgs da, og sier at dette skal være offentlig, før så har vi jo hatt en enighet om at selvmord kan smitte. Ja, det kan, derfor skal vi være veldig varsomme med det. Mm. Og nå er jo trenden blitt det motsatte, at man sier at selvmord skal man være veldig offentlig om. Og gitt sosiale medier og sånne, og ryktespredning, så er det like greit å få det ut, og folk må kunne snakke om det. Men hvis vi først skal kunne snakke om det, så må vi kunne snakke om både plussene og minusene. Og vi må også ha med humoren. Mm. Hvis ikke så blir, altså debatter uten humor blir helt utholdelige for meg. Mm. Ja. Var det ikke litt det med også at mediene var sånn, gjorde at en sånn hakkekylling elsket å skrive mer og mer om han på sånn, på drit han ut da, som du egentlig var inne på i sted her, og så er det den unisone hyllesten hvor alle plutselig, det er alle de som har gjort narrene, og alle de som har liksom skrevet ting og tang, og plutselig er det helt på andre siden da, at det er liksom den geniale mannen, og så kunne du sikkert google deg tilbake til flere artikler som bare er sånn utrolig kjipe greier. Ja, jeg tenker det er nok et element av dårlig samvittighet her. Mhm. At folk føler at det er mange som har satt latteren i halsen, og kanskje angrer seg, skammer seg, gjør hva som helst, og i hvert fall, og mediene er jo nådeløse der, men der i kommer jo også hele kongehuset, ikke sant? For det er jo, kongehuset er jo blitt utrolig komisk. Mm. Det er jo kjempemorsomt. Du har en bifil sjaman fra California, viss HIV-positive ex-elsker hele tiden står frem og forteller historien sin, mens Märtha legger ut hjertesmerte, jeg savner deg sjaman på Instagram, og så skal alle gå rundt deg, og så sier man at dette er ikke med i kongehuset. Og så burde vi jo gitt henne en apanasje for å beholde litt grann verdighet. Men stedet, så, det er jo, altså, dette er jo komisk. Og så dytter de da frem, og så kan man da si at de har små barn da. Men det synes jeg jo, så jeg har jo ikke noe behov for å gjøre narr av barna til hverken Märtha eller Håkon. Men de voksne her, hvis de er voksne, eller sånn Håkon Magne som flyr verden rundt og skal redde klima, mens du bor på yachtene til diverse milliardærer, og på hvert ene har du lagt merke til det var det en som sa til meg, har du lagt merke til klokkene til Håkon Magnus? Nei. Han har åpenbart en sånn klokkesamler, tror jeg. Ja, det er. Som er en av disse gutta som har fått fetisj på dyre klokker. Altså en ordentlig sånn tingdust, da, som jeg kaller det. Altså, jeg liker ikke folk som blir for opptatt av ting. Mm. Det er liksom det kjedeligste jeg vet, er når mennesker kommer og forteller meg om ting de har. Ja, ja. Det er sånn, ja, jeg har din klokka, jeg har din klokka. Og der har vi et kongehus som da, jeg synes, det er altså alt som er litt falskt da, og som dobbelt kommuniserer, egner seg for latterliggjøring. Apanasje for å kjøpe klokker, det er en dårlig, det er en god overskrift, men jeg tenker også på sånn klokkesamlere, det er sånn, jeg har ingenting sånn imot i utgangspunktet, at folk samler på om det er høye luksusobjekter eller ikke, men det er jeg mener, den eksponeringen som skiller litt for min del da. Om du liksom putter masse penger i en klokke som et investeringsobjekt, eller bare har et monter hjemme som er helt sinnssyk samling, så er det litt kult hvis du bare har det litt for deg selv, og viser frem til gjester eller til andre interesserte da.
når det den der, når det blir det prangende, det da hele det der... Ja, så når du stiller opp i, det vel Dagens Næringsliv som har en eller annen fast spalte, har ikke det? Hvor de en stund kjørte hvor folk fortalte om klokka si, eller bilen sin, eller et eller annet, og da får jeg helt... Det sånn som vekker antimaterialisten i meg, da. Ja, enig. At jeg synes sånn ting er ganske, for Guds skyld, som hvis det gir deg glede, så er det fint, men ikke prat om det. Ikke fortell meg om klokkene dine, klærne dine. Altså, fortell få om, andre til å gjøre det. Ja, fortell meg om opplevelser, fortell meg om ideer, fortell meg om mennesker du har møtt, ting du har gjort. Det er spennende. Ja. Men ikke snakk til meg om ting, da melder jeg meg ut. Jeg ville vært jævlig forsiktig med å samle på dyre luksusobjekter når du ikke har inntekt. Ja, på alle nivåer nesten. Men det er jo det hele den... Det er jo en sånn grunnleggende, og der føler jeg der ligger en sånn grunnleggende falskhet i hele den overklassen vi har samlet oss, da. For det er jo det kongehuset er, altså de er jo det øverste i overklassen. Altså den sånn offisielle statsutnevnte overklassen, og så har du resten av den norske overklassen som også har en sånn sinnssvak dobbeltkommunisering. Ikke sant? Det fornemste eksempelet er jo Petter Stordalen. Som klarer, jeg vet ikke om jeg snakket om han sist. Nei, jeg tror ikke vi gjorde det. Men han er jo en sånn godt eksempel på en mann som klarer både å fremstå som miljøverner og miljøhelt, samtidig som han har alle pengene sine i reiselivsbransjen, som vel må sies å være den største miljøsynderen ever. Ja. Og så er han... og som da en ordentlig liksom, råkapitalist... Og så har du da en også denne ekskona hans, som i tillegg løper rundt, ikke sant? Hun er også kjempemorsom. Og dette er jo også sånn som klarer, som blir veldig pent behandlet av mediene, for de er jo pakket inn i et PR-apparat, som er med en kommunikasjonsplan og en brand, og hva de skal uttale seg om. Du kan se noe med hurtigruta. Da er Petter helt borte. Ikke sant? Han, han var en av de største eierne, nå er han en liten eier, men han sitter ved fortsatt i styret. Han ligger helt borte, ingenting. Sier ingenting. Og det er en sånn der, der ser du liksom denne kalkulerte måten å beholde seg, og forholde seg til pressen på, da. Som er bare ut og snakke om glassakene, og med en gang det kommer frem at skipet ditt kanskje har smittet hele kysten, ligg lavt. Men er det, er det sånn velkjent sak at han er inne der? Jeg tror veldig mange. Problemet er jo det at hvis du skal ha et intervju med Petter Stordalen, så vil det bli avtalt på forhånd hva du skal snakke om. Ja, det var egentlig faktisk neste spørsmål. Så du får ikke en... Petter Stordalen har aldri en spørretime på Stortinget. Ingen kan forlange at Petter Stordalen eller Trygve Hegnar eller noen skal svare på noen ting. Så det du da egentlig trenger er jo noen som er uredde nok da, til å ta og gjøre narr av dette her, eller å påpeke det, eller tvinge frem en respons. Og det føler jeg, det er det du trenger journalister, eller komikere, eller forfattere, altså frie åndsmennesker som sier at liksom, det her blir for drøyt, ikke sant? Men journalister er jo ikke i nærheten så frie som de to sistnevnte gruppene du mente der. Da. Men er det litt sånn element at, som det gjelder også med spesielt sikkert idrettsutøvere, vil jeg tro, at hvis at de er redde for, eller hele mediehuset eller avisen er redde for at det skal oppstå en boykott hvis de blir for røffe og stiller for mye spørsmål, og de mister de her gode intervjuerne. Jeg tror vi var inne på det siste i forrige episode, disse koseintervjuerne. Ja, vi har jo hatt Petter Northug-saken etterpå, ikke sant? Ja. Og det er jo litt det samme, føler jeg, med Ari Behn. At der har du en fyr som, hvis karriere er bygget på å være bad boy, det er liksom, det er Petter sitt brand. Han bryter grenser, han går litt lenger. Altså han slår ikke bare svenskene, han går baklengs på ski over mål og håner dem. Det er brandet til Petter. Og dette er han liksom tjent millioner av kroner på og blitt bejublet for. Og så har han fått en og annen sur kommentar fra Ove Aunli eller Oddvar Brå eller en av de gamle gutta som synes dette er liksom litt unorsk, mens alle andre er liksom, dette er herlig, Petter. Og så fortsetter jo Petter da, på egen hånd denne trippen når han da
er alene, og det kan man jo skjønne, ikke sant? Altså, han har jo i hele sin karriere, så har jo det som har lønt seg for Petter, er å kjøre på, og liksom noen andre sier at nå går du litt for langt, ikke sant? Tilpass deg, bli en del av laget, så starter Petter bare sitt eget lag, og så til slutt da, så kjører du 200 kilometer i timen, på vei hjem fra et barneskier igjen. Og det sannsynligvis Isfjell eksempel også. Ja, ikke sant? Og så går alle mulige rykter og alle mulige der, ikke sant? Så skal jeg ikke si noe om det personlige om Petter, for jeg har aldri møtt ham, jeg kjenner ham ikke, jeg aner ikke hva som motiverer ham eller ikke motiverer ham. Mm. Men det som er interessant der, er den industrien som finnes rundt Petter. Mm. Ikke sant? Og det er jo det liksom, hans person aner jeg ingenting om, men den måten industrien der fungerer, og så ser du med en gang denne pressekonferansen, så legger du merke til at altså det er så regissert, ikke sant? Altså her er det ikke snakk om at alle sier vi skal ta vare på Petter. Mm. De jo faen i Petter, det de skal ta vare på er jo premikua, som skal fortsette å gi god melk. Mm. Det er det den industrien der er opptatt av. Det finnes sannsynligvis ingen i det miljøet der som ikke har økonomiske interesser av å holde ham på som sponsor. Ja. Og hva gjør det med deg? Det tenker jeg også, altså, hva gjør det med Petter at alle rundt deg har et sugerør i deg da? Det gjør deg, ikke sant? Det gjør deg veldig blid. Det var som da jeg jobbet i Finansavisen. Mm. Altså Trygve Hegnar var en strålende sjef, men Trygve er middels morsom. Men fy filleren som folk lo av. Mm. Ikke sant? Det er den der, når din sjef milliardæren sier noe, da ler folk. Mm. Og det er sånn ja-kulturen. Og som du ser med, som jeg tror også med Petter Northug da. Nå sitter jeg liksom og kritiserer alle da. Ja. Men jeg tenkte på litt sånn sideeksempel på det som også, reft det du sa da, det her med sugerør ned i en annen karriere, vi snakket litt om Avicii her i forrige episode, så det var også sånn at en mann som liksom ble dratt til et sted hvor han var kanskje enda mye mer på å dra inn i en business hvor han ikke ville være. Han ville bare være hjemme. Hvem sa du? Hva var navnet igjen? Avicii. Han er EDM, svenske EDM-produsenten som tok livet av seg. Ja. Faen, er det 2 år siden allerede da, faktisk. Ja. Det var liksom litt sånn samme type ting. Nå har det ikke gått så langt med Northugen, men sånn, der fikk jeg litt sånn assosiasjon til det du sa nå. Da. Altså, det er mange som har utrolig mye interesse av at han holder på og turnerer. Da. Og det var hans siste han ville som artist. Han ville bare sitte hjemme. Litt sånn så Kygo over pianoet sitt, klimper ut noen melodier, kose seg, være alene, og ikke være så eksponert. Men så var det liksom alt, altså det helt motsatte, som liksom, han ble dratt mot hele tiden, da, for det er så sinnssykt mye penger i turnering og konserter og den type der. Da. Så det sendte jo han i graven, da, på sett og vis. Mm. Ja, altså, folk blir jo oppi det der, jeg tror. Det er også litt ekle med sånn med Northug, er jo det, at alle moraliserer noe veldig, da. Mm. Men det er jo klart, det er jo veldig lett å moralisere over Northug hvis du aldri har vært i situasjonen hans. Ikke sant? Hvis du aldri har følt, altså, damene kaster seg etter deg. Festene, du blir invitert på alle fester, alle ler av deg. Altså, du skal ha vanvittig karakter og ryggrad for å da bestille en Farris klokken 11 og gå hjem. Det er, liksom, det er veldig, det er, ikke sant? Altså, da skal du ha en voldsom karakterstyrke. Da. Mm. Så de fleste, og derfor bør man jo være forsiktig med å fordømme det. Fordi at de nesten alle som fordømmer Northug, ingen av dem har jo noensinne blitt testet sånn. Mm. Ingen av de, altså hva ville jeg gjort hvis jeg plutselig etter et gørr kjedelig barneskirenn, satt i en, hva var det da, Aston Martin, eller var det en Jaguar, var det han kjørte? En eller annen Jaguar, var det ikke det? Ja, ikke ferdig, ja. Tror du det var en Jaguar, som da kan gjøre 200 kilometer i timen, ikke sant? Mm. Hvem kan ikke få lyst til, og særlig når du da vet at liksom, hvis jeg krasjer i fylla og skylder på kameraten min, så går det greit. Ja. Jeg overlever det også. Det, ikke sant? Altså da, hvem som helst kan jo da få lyst til å teste denne superbilen. Mm. Du har jo tjent den med egne friske penger. Mm. Ja. Men hva med det personlige ansvaret oppe i det hele der? Altså, mener du,
Som du var Nei, altså, på. Han har jo et personlig ansvar, det har vi jo alle, men jeg føler samtidig, der blir jeg litt sånn at jeg har jo ikke lyst til å være den som kaster steinen på ham personlig, for jeg kjenner ham jo ikke. Mm. Ikke sant? Og Gud vet hva han... Og der er igjen dette PR-apparatet hans veldig proffe, for at de sier jo ikke at han... De sier ikke at han har slitt med kokain eller festing. Mm. Altså det de sier er jo at Petter Northug er narkoman. Og narkoman i dag har jo en veldig klar betydning. Og det er jo at narkomane er egentlig syke mennesker, mm. som det er synd på. Det er liksom sånn, nå er Petter syk, han er narkoman. Så der har jo egentlig PR-rådgiverne hans... First House, var, altså, ja, first, er det noe av det hele? Ja, det var visst nok First House som var inne og ga råd der. Ja. Ja, det er jo liksom, legg alle kortene på bordet, ikke sant? Og gå, desto verre han virker, desto større vil tilgivelsen bli. Og når du i tillegg er narkoman, så liksom må folk bare, ok, du må på rehab, du må på avvenning, du må begynne med, kanskje Jesus, at han må bli frelst. Mm. Du møter ham på et eller annet pinseleir. Nye Petter, pinsepetter. Det kunne vært bra. Han må ha et nytt innhold i livet. Ja, ja jeg vet ikke. Altså, men det, det jeg bare vil frem til er at litt den der Petter som person da, kan man jo bare føle sympati med. Fordi at det er jo et, jeg tror det er fryktelig ensomt å være så til de grader en superstjerne da, mm. i lille Norge. Altså det er jo ingen du møter som du vet om er opptatt av deg som person, altså din sjel, i den grad vi tror på det lenger, eller din rolle. Mm. Det er umulig for folk å skille mellom. Ja, men det er helt totalt ja. For han å gå inn, umulig for han å liksom gå inn i et skal vi si, A4-liv og prøve å gjøre helt vanlige ting fordi ja. At du har, med at han har intensjoner ja. Rundt han er at du vet aldri, for alle vil ha enten en selfie eller en sponsoravtale med han. Ja, ikke sant? Det er som jeg hørte, jeg snakket med noen som hadde gått med kongebarna på skole med kongebarna, de forteller om hvordan alle alltid ville leke med både Märtha og Håkon. Mm, sine barn? Nei, altså, dette var da Märtha og Håkon gikk. Altså, jeg var jo jevnaldrende med Håkon Magnus, og søsteren min gikk samme året som Märtha på KG. Oh, ja. Da hører de liksom at alle ville alltid leke med dem. Mm. Og det er jo ikke fordi at Märtha eller Håkon de er jo ytterst alminnelige. Mm. Og det vet de jo selv. Så du får jo litt den der de vil leke med rollen din, egentlig. Mm. Og det gjør nok noe med deg. Det er, ja, og det er jo grunnen til at jeg tenker at man må... altså, Petter Northug er jo et sånt fenomen man ikke kommer utenom. Altså, det vil... En underholdningsindustri vil skape helter mm. og sponsorprodukter rundt dem. Og mange dør for å bli en sånn en. Mens i kongehusets tilfelle så tenker jeg at dette trenger vi jo ikke. Mm. Folk skal jo ikke bli født inn i dette. Burde Arben skjønt, altså skjønt, tror du Arben skjønte konturen og fremtiden sin når han... For det er jo et valg, altså du kan godt si sånn, ja, kjærlighet har på en måte, du bestemmer ikke din egen kjærlighet og så videre, men det er jo et stort valg når du bestemmer deg for å bli sammen med en prinsesse og flytte inn i kongehuset. Altså jeg husker, for da satt jeg hadde jo ikke debutert ennå da, men jeg husker jeg leste Trist som faen, og da husker jeg at jeg tenkte det, at jeg tenkte at hvorfor gjør du det, du som er så talentfull? Mm. For at nå, altså hvis det er noe skriving, altså du trenger masse research og masse møter og masse fantastiske opplevelser, og det har han jo fått. Den døren, ikke sant? Den eventyreren Ari Behn mm. har jo sagt at dette må jeg si ja til. Og samtidig så har jo han, så virker han som han var en snill fyr, grunnleggende sett ganske sånn velmenende mot de fleste. Mm. Og da har jo ikke han... Når du da bruker research rundt deg, så kan jo ikke han skrive den store romanen om kongehuset. For da er det jo virkelig ute og utleverer mor til dine barn, svigerfaren din, svigermoren din. Så han har sagt ja til et enormt research-prosjekt, samtidig som han har blitt amputert som forfatter. Mm. Altså, eller selv sagt at nå, dette kan jeg ikke skrive om.
Og det jo derfor liksom, romanen hans var jo størselige. Mm. Og det han skrev selv etter hvert ble jo liksom mer og mer introvert og destruktivt. Og det tror jeg nok var for at han satt i et gullbur. Ikke sant? Og nå, men jeg aner jo ikke, altså det her kan være sykdom, dette kan være Gud vet hva. Men hvis man da først sier at nå skal vi ta dette her ut da, mm. at mamma sier at han hadde ME, ikke sant? Og det er jo noe av det jeg tenkte, altså tenkte å ha ME da. At det eneste du vil er å ligge i et mørkt rom og med lyset av. Og så har du 2000 nære venner som hele tiden ringer deg. Hvis du ikke tar telefonen, så kommer de på døra og banker på. Mm. Altså, til slutt da, så vil jo enhver tenke at nei, nå gidder jeg ikke mer. Mm. Nå har jeg gjort mitt. Og så hele den, altså hele livet ditt blir jo bare tøys da. Og så setter han da, og det er jo der jeg blir skeptisk, ikke sant? Fordi det blir jo en måte for Ari Behn å gjenvinne sitt eget diktverk. Og der tenker jeg ofte på Stig Setebakken, en annen norsk forfatter som tok sitt eget liv. Mm. Og han skrev jo veldig dystre bøker, hvor han hele tiden skrev om til den siste... Jeg vet ikke om det var siste, men en av romanene hans handler i hvert fall om en forfatter som tenker på å ta livet sitt. Og jeg tror sånne ideer er farlige da, kunstnerisk, fordi at det da til slutt så, for at man skal kunne ta kunsten din på alvor, mm. i vår tid, som er en sånn dokumentarlitteraturens tid, så må du nesten da gjøre det du har lovet i skrift at du skal gjøre. Ikke sant? Du kan tenke deg hvis Knausgård nå kommer med bind 7 da, i Min kamp til neste år. Mm. Og den handler bare om at han sitter i London med ny kone og 5 unger og hater seg selv og tygger lykkepiller og tenker på å ta livet sitt. Altså, da er det nesten sånn gitt at hvis den virkelig skal bli sterk, så må du gå ut og gjøre det. Mm. Og det er en sånn... Det er kanskje der vår tid, hvis jeg nå snakker jeg som forfatter, da, for det er vår tid der vi har litt problemer med fiksjon lenger. Vi vil på en måte, altså det ser du nok med denne opptattheten av virkelighetslitteratur. Ja, interessant. At vi må ha, det skal være virkelig. Altså har du, og det ser du jo sånn, der kan vi ta over til sånn Black Lives Matter, og der de snakker om sånn kulturell appropriasjon, hvor de har en sånn, syn at hvis du ikke er afroamerikansk, da, mm. så skal du ikke skrive om afroamerikanske betraktninger. Mm. Overfor til Norge så vil det bli at hvis jeg er hvit middelalder en mann, så burde ikke jeg skrive om samiske opplevelser. Noe som er en helt sånn, for meg en helt idiotisk idé. Mm. Som, altså, nettopp derfor vi liker litteratur er det at vi tror på fantasien og evnen til å leve oss inn i hverandre, mm. og at vi ser at gjennom litteratur så kommer vi veldig nær hverandre selv om vi er fryktelig forskjellige da. Så du kan tenke deg sånn, har Murakami sin enorme suksess i Norge, altså en japansk forfatter som treffer nordmenn i tusentall, mm. og hvis de møtte hverandre på gata da, så ja, nå kan vi vel snakke sammen på engelsk da, men egentlig er det helt fremmede da, altså et sånn ekstremt fremmed land som bare finner voldsom gjenklang i Norge. Mm. Og det er jo der liksom, dette er jo litteraturens styrke, så når man begynner å si at den innlevelsesevnen der, den skal vi ikke lenger ha, ja. da er vi på et veldig farlig... Ja, men det er det bare mennesker som har lest lite som vil hevde. Mm. For at hvis du har lest ganske mange bøker, så skjønner du, så er det så åpenbart og selvsagt det jeg sier. Men det er bare mennesker som egentlig ikke liker å lese. Og det er vel der vi kanskje står. Og det snakket jeg om sist, at vi er ved skriftkulturens slutt. Da. Og det tror jeg vi er. Så det er derfor jeg satser på podcast. Og stand-up. Ja, ikke sant? Derfor du kommer tilbake hit så fort, vet du. Så hvis du har det gående om 3 måneder. Hadde jeg skrevet et essay om det her i Minerva, så hadde jo ingen lest det, men nå... Ja, det er faktisk et godt poeng, da. For at
tekster dør veldig mye fortere ut enn podcaster blir hørt på, ja. Også selv de første episodene jeg gjorde for snart 1,5 år siden. Ja. Fortsatt vi plukket opp og hørt på tvers igjennom. Men tilbake til det, det der med fiksjon, jeg tenkte det jo, om jeg også er interessert og liksom vært litt amatør på det området en stund, og synes det for meg jo fiksjon liksom det det eneste og siste stoppestedet hvor menneskeheten kan være 100% ærlig, hvor du kan gå så langt inn i sinnet som overhovedet mulig, som du ikke kan gjøre i virkeligheten. Litt ref det du sa i sted, så virker det som nesten fiksjonen ikke er nok for mennesker lenger. At fiksjonen, liksom, akkurat man har kommet til noen begrensninger, kunstig nok, at man heller vil ha virkelighetslitteratur, at det er, liksom, at det, er det nye beyonden på en måte på litteraturen. At, ja, altså det er også en sånn, jeg føler at hele den debatten er også et bevis på hvor lite mange av de som reiser den debatten har lest. Da. For hvis du tar Christiania-bohemen, så var jo slagordet til, til Christiania-bohemen var jo at du skal skrive ditt liv. Og Hans Jæger skrev jo om sin ekstreme kjærlighet til, til gatepiker. Mm. Og det var, så det budskapet der, altså det er jo ikke noe nytt at forfattere bruker eller skriver om sitt eget liv. Og du har jo hatt Nobelprisvinnere hvis hovedverk er stor grad selvbiografiske. Men det som er det nye er på en måte det at leseren ikke lenger godtar fiksjonen. Og det tror jeg rett og slett er at de har lest så lite, da. Altså, de har blitt så lite forført av noe fiktivt, at de egentlig ikke, de skjønner ikke det du sier om at man i en fiksjon kan være mer sannferdig. Mm. Det er en sånn setning som jeg synes er veldig klok, veldig god setning. Mm. Men det er en setning som forutsetter at du er blitt berørt av fiksjon. For sånn ytre sett så høres den setningen veldig paradoksal ut. Det er jo fiksjon. Mm. Det er per definisjon oppfunnet, og dermed kan det ikke være sant. Mens du skjønner at hvis jeg da, hvis Ari Behn for eksempel hadde skrevet en fantasy-roman da, om kongehuset Stellar Galactica 2000 år inn i fremtiden, hvor alle er lastet opp, ikke sant? Så kunne han fortalt alt han ville om gale Sonja og dumme Harald og slitsomme Håkon Magnus og utroskapen til Märtha Louise i fiksjonsform. Mm. Da kunne han vært 100% ærlig, mye ærligere enn hvis han hadde valgt å gå til et fullstendig brudd med kongefamilien mellom å fortelle kongefamilien slik jeg så dem, Ari Behns historie. Ikke sant? Fordi at han ville måtte tenke på døtrene sine og familien rundt. Så fiksjon er, der kan vi være helt åpne da. Mm. Fordi at vi sier at nå er jeg inne i tankene mine og slipper dem til. Og det, og, så når vi da kutter ut fiksjonen da, så kutter vi ut en helt sånn sentral del av hvordan vi i Vesten har tenkt. Mm. Og det som er hele bevissthetssystemet vårt, og at det blir fjernet. Så jeg tenker jo sånn at hvis det er én ting jeg ikke vil ha, så er det politikere som ikke liker å lese romaner. For da tenker jeg at da er det fattige, det er en fattig sjel, det er en stakkarslig sjel. Og nå snakker jeg sikkert for min syke mor som forfatter. Da. Mm. Og det finnes sikkert mennesker som har et imponerende, rikt, indre liv uten å lese romaner eller fiksjon. Men jeg har aldri møtt dem. Så de kan jo melde seg. Ja. det for min egen del så er det sånn det, altså, så jeg synes det er fantastisk med fiksjonen, som man, jeg vil ikke si at jeg er sånn spesielt mye, som jeg har lest veldig mye, lest noe, men nok til at liksom, fiksjonen har berørt meg på de tingene, at jeg skjønner hvor langt fiksjonen kan gå, da, og det beste med fiksjonen, tenker jeg, kontra virkelighetslitteratur, som jeg faktisk ikke har lest veldig mye av, men det er ikke så mye å lese seg opp på, på en måte, men det, er, det som er fantastisk med fiksjonen, er jo det bypasser jo det her politiske korrekte. Med en gang du er, jeg tenker, du er med virkelighetslitteratur, så må du også
Er det noen bremser der også som sannsynligvis begrenser deg litt i hvor ærlig? Altså, du dønn ærlig, sier det, men kanskje om kjærlighet da. Men kanskje ikke ditt menneskesyn kommer helt fram sånn, som dønn ærlig, ikke sant? Fordi jeg tror hvis mennesker skulle vært 110% ærlig i en samtale, i bøkene sine, i selvbiografier, i virkelighetslitteratur, så er det ingen som har lyst til å være med disse menneskene mer, for de er jo klingerne. Vi er jo klingerne, men vi har jo dette her filtret som gjør at vi tenker først, og så filtrerer vi talen vår. Men fiksjonen bypasser jo den greia der. Så på en måte, ingen kunne jo skrevet virkelighetslitteratur som ville vært American Psycho, da, for eksempel. Ikke sant? Og det jeg tenkte på det her, jeg satt og lekte meg med sånne personlighetstester, og da så jeg at det var en... I noen av dem så er det en faktor som heter ditt, altså hvor disagreeable eller agreeable er du. Og da tenkte, når jeg leste meg litt opp på det, så tenkte jeg sånn at søren heller, liksom, la oss slå et slag for de som er disagreeable. For at nå lever vi i en tid hvor alle skal være veldig hyggelige. Ja. Så hvis du er på LinkedIn, er du det? Ja, jeg har profil her. Ikke sant? Jeg er jo sånn, jeg må jo tjene til livets opphold som PR-rådgiver, så jeg har jo en sånn glattsliket profil på LinkedIn, hvor jeg ser profesjonell ut i et dårlig øyeblikk. Og der er jo alle gør kjedelige, og alle er veldig positive, og legger ut sånne ting som at jeg var på et fantastisk seminar om... solcellepaneler og hvordan de skulle hjelpe barna i Afrika med å få mer proteinrik mat. Og så setter alle fantastisk, og så klapper man. De er liksom, dette er LinkedIn. Ja. Og, mens jeg tenker at de som driver verden fremover, de er jo liksom den der, ja, funker de der solcellepanelene da? Ikke sant? Altså den, han, så det har jeg litt lyst til å slå et sånt slag for. Disagreeables. Ja. At det tenkte jeg faktisk kunne blitt en kul bok og skrevet om at vi trenger disse kjipe folka som sier ifra. Og det er jo sånn du ser, når du ser på varslere, så er det jo nettopp den der av varslere, det er jo vanskelig å være varsler fordi at selv om det du sier er sant, så føler folk at du ødelegger festen. Ja, vi var inn på det siste året. Ja, ikke sant? Du kan tenke deg med, ta Trond Giske da, hvor det også har skjedd en del ting. At det er jo sånn der, nei, men ikke ødelegg det her da. Ja. Ikke sant? Det var jo bare en hånd på rumpa. Uff, må vi liksom, er det her bryet verdt? Du ødelegger moroa. Og som du var også inn på sist, at det er, du må jo være masokist for å gå inn i det greiene der. Ja, ja, altså for stakkars, det er andre. Ja, altså nå er jo, Giske er jo ute da, siden sist. Jeg spådde vel at han skulle komme tilbake, gjorde jeg ikke det? Ja, vi var ganske enige om at det der var, han var liksom good to go nå, men det... Der bommet vi. Det var en sånn never ending story, den der varslegreia. Det kan vi spare, det er som en automat, altså du bare putter på penger, så kommer det nye varsler. Ja, altså, jeg tenker på det med Giske, også den der, at han falt nok kanskje litt for... for sitt eget grep. Da. At det, jeg tror det som Giske er jo at han er den moderne type politiker som sier én ting, og det er det som tjener ham selv. Jeg vet ikke om du hørte avskjedstalen hans. Var det da han i AOF, folk har vandret ut? Ja, vandret ut, ja. Og så holdt han en tale, og så forteller han om at han har en plakat, alltid hatt en plakat på veggen hjemme. Og der er det bildet, hvis jeg husker det riktig, så er det bildet av en sulten afrikansk pike. Og så står det liksom, hva vil du? Og så sier den afrikanske skrubbsultne jenta, to stay alive. Og det var liksom for å kunne sørge for at hun holdt seg i live, at Trond Giske engasjerte seg i politikk, sier han uten blyksel. Ikke sant? Det er jo bare, altså det er jo så pompøst. Det er så antagonisten i romanen, det er bare sånn, dette er så teit, sorry Trond, ikke sant? Altså, den der kjøper jeg ikke, kanskje hadde i kjøperen, for hun er forelsket og naiv, men for oss andre, spar oss, ikke sant? Altså, du vet jo hva Giske er, altså, det er liksom, han er bare ambisjoner, ikke sant? Det er fyren, og så er han kjempeflink da, men det som da han faller på er jo det at han sier det som han selv vil tjene på, men på et eller annet tidspunkt så blir jo Giske innhentet av at nå tjener man på å si noe dritt om Giske. Ikke sant? Det er jo den kulturen han har skapt.
Ikke si hva som riktig, ikke si hva som stemmer. Si det du tjener på. Og lenge så var det, når han hadde kontroll, så var det å si det som stemte overens med ham, men plutselig nå det endret. Og da faller han. For da står liksom folk som har vært nær ham, plutselig også frem. Mm. Jeg ville tenkt sånn at hvis det kom nye varsler nå, så tenker jeg sånn, dette her liksom sånn, dette bonusvarslet, dette har vi hørt før. Det litt sånn som på en måte forteller noe tragisk tre ganger på rad, så ler folk til slutt. Altså, men det litt sånn, tykt at det her kommer... Det kom til å gå litt sånn inflasjon i det, tenkte jeg. Men det gjorde jo åpenbart ikke det da. Tvert imot, han ble slitt ut. Ja, og så tror jeg tror det var rett og slett den at plutselig så skjønte mange nok at nå lønner det seg å gå mot ham. Og det er jo det jeg tenker med disse AUF-erne, som da en uke før har de, omtrent en uke før, så har de enstemmig gått inn for ham som leder. Og så plutselig, en uke senere, så må de reise seg og gå ut. De orker ikke engang å høre denne mannen snakke. Og da tenker jeg også, hva har vi egentlig vunnet på Giske-saken da? Hvis du ville ha et oppgjør med en type karakter og en politiker som gjør kun det han tjener, det han kun har, som han kun tjener på selv, så har du ikke lykkes. For det er jo helt åpenbart at disse ungdommene som reiser seg opp og snur ryggen til ham, de er jo ikke noe modige. Ikke sant? Det eneste de gjør er liksom å vaske hendene sine og kaste seg på stemningsbølgen. Og du vet jo det at hvis det hadde vært en annen mann, at vi gjør tankeeksperimentet, at det er Trond Giske, er 18 år gammel, leder for Trondheim AUF, og så sitter han der i salen, og så reiser han seg. Altså, du vet jo at unge Trond Giske hadde reist seg, snudd ryggen til, og snakket i adressa om hvordan det var viktig at man nå sto opp for jentaen, og varsler hans modige historie. Mm. Ikke sant? Den unge Trond Giske, han reiser seg, ikke sant? Men hvis du skal, og det er igjen et sånt eksempel på et sånt falsk spill, da. Det tror jeg, og det er derfor folk forlater Trøndelag AUF eller Arbeiderpartiet nå. Når du ser på meningsmålingene, at det her liksom, de umiddelbart, og nå har vi liksom blitt Trond Giske, men du tenker at nei, det her er liksom, ok, dere er en der, og det andre er jo at hvis Trond Giske hadde blitt leder, så hadde han jo sannsynligvis blitt en knallgod leder. Mm. Ingen tror vel at Trond Giske hadde fortsatt å tafse. Ikke sant? Fyren er intelligent til tusen, han er kjempebegavet. Han er faktisk hva Arbeiderpartiet trenger. Ja, det tror jeg vi snakket om sist, og jeg er helt enig i det. Og han kan jo spille bedre enn noen andre. Det politiske spillet. Ikke sant? Og så er han... Nei, altså, Trond Giske er fascinerende. Og så spørs man nå, er han ferdig som politiker? Da? Jeg tenker bare om Trond Giske hadde... Hvis jeg hadde vært Trond Giske nå, så hadde jeg tenkt at jeg ville stifte mitt eget parti. Ja. Industripartiet, ja. For eksempel. Gått inn der. Trond Giske... Et sånt ordentlig, liksom, eller sosialdemokratene, liksom gammeldags Arbeiderpartiet. Mm. Han hadde garantert fått større oppslutning enn Jonas Gahr Støre, som har liksom hoppet til sengs med å konkurrere i å være hipp og liberal og urban med MDG og SV. Tror du han puster sånn i det Giske trakk seg? Tror du var det sånt et par kilo som datt av skuldrene til Gahr Støre da, eller? Både ja og nei, for rett før så virket det som Støre hadde avfunnet seg med at Giske ville bli valgt. Mm. Da var han ute og manet til ro i rekkene, og så viser jo Støre at han er akkurat samme typen som Giske. Han har jo aldri turt å skyte Giske og virkelig ta det endelige oppgjøret. Altså, han kunne gått ut og sagt, nei, Giske blir aldri statsråd i min regjering. Og sagt at dette er for drøyt, jeg har hørt for mange historier, beklager. Det er jeg som velger statsrådene mine. I stedet for gjemmer han seg bak en sånn, ingen statsminister vil svare hypotetisk på ja eller nei på dette. Mm. Han kunne tatt et valg, og med en gang da valget er tatt for ham, så omfavner Støre det. Igjen en sånn grunnleggende sett forferdelig feig adferd, da, synes jeg.
Og det kunne jo, hvis det et problem som Støre har nå, så det jo det at alle oppfatter ham som kjempefeig. Ja. Ikke sant? Formuesskatten og feigheten som liksom går igjen, ja. Som blir tatt på gang da. Ja, det sånn, men han har jo ikke noe, han har jo, og det klart det at når du i hele din karriere har bestått i å snu det kappen etter vinden da, så det kjempevanskelig en alder, en godt moden alder, å plutselig skulle lære deg å ta et standpunkt. Mm. Ikke sant? Det jo, det strider jo mot alt du har lært, og alt som har tjent deg. Men, så, ja. La oss si, hvis altså, nedturen til Arbeiderpartiet fortsetter nå. Tror du Gahr Støre blir sittende? Hvis ikke, hva tror du skjer med partiet videre? Jeg tror Støre biter seg fast i 2021, og hvis det da blir en eller annen form for rødgrønt flertall, så blir han sannsynligvis statsminister. Og da tenker Støre at det er liksom det eneste det gjelder. Men hvis Erna skulle bli gjenvalgt, da, eller at det skulle bli et borgerlig flertall, hva man nå enn kaller borgerlig, og det har jo sannsynligheten mot seg, altså det ville være veldig oppsiktsvekkende hvis en statsminister fra Høyre klarte å vinne det tredje valget på rad. Mm. Så det er egentlig det Støre gambler på. Statistikk. Ja, rett og slett, ikke sant? Og den statistikken er liksom at det er, og før koronaen så gikk det jo elendig med Høyre. Mm. Det var liksom en sånn at de da kom noenlunde på ballen, som har gitt henne vind i seilen, og så har hun nå ett år til da, med å prøve å holde det, og så et Arbeiderparti som er, men nå er Giske død, og så klarer vel Støre å samle troppene på et eller annet vis. Så nå koker det jo ned til hvem spiller best frem til valget. Mm. Og så ser du jo sånn, du ser jo også at Støre prøver, den store saken nå har jo vært Moria, ja, med disse barna, flyktningebarna, eller kanskje rettere sagt tenåringer fra Midtøsten, Afghanistan. Mm. Og der er jo Støre ut og sa at han ville vurdere 150. Og der ser du en sånn, Støre prøver å, igjen bare en sånn posisjonering. Mm. Ikke noe standpunkt, ingenting, men liksom føle seg frem, hvor er det, hva er smart nå? Noen pokertrekk, det er høyner der med 150. Ja, ikke sant? Og så kommer, og der ser du jo, at FRP kommer til å kjøre beinhardt på innvandring, frem til valget, mer og mer ekstremt villere og villere, bare for å få der. Jeg tror de har veldig god timing der, da. Jeg kan se på at Senterpartiet er jo, liksom, jeg tror det skal mye til at liksom, det skjer noen store kursendringer der, men FRP tror jeg liksom, særlig det blir den nye jokeren igjen, da. Liksom fordi at de har tatt den der, skal vi si, den stile endringen, kanskje i tide. Ja, de tok det i tide, men spørsmålet er om, jeg vet ikke, om det resonerer med. Jeg kjenner jo mange av disse innvandringsskeptikerne, og jeg tror nok det sitter en sånn, fortsatt en sånn forbitrelse over hva var det FRP egentlig fikk til. Ja, sånn, ja, jeg glemmer ikke. En sånn, en sånn at det er jo ikke noe vits å stemme på FRP. Mm. Men det tror jeg kanskje, hele innvandringssaken, det har jo også vært en mye lavere innvandring nå. Så jeg tror vel at den blir mindre brennbar da, enn forrige valg. Og så tror jeg også at folk kanskje er litt gått lei av den høye temperaturen der. At det er liksom når du blir på den ene siden noen som roper på nesten en sånn sivilisasjonskrig, versus de som mener at alle som er mot innvandring blir er nazister, så er det nok mange som går litt sånn, jeg orker ikke den debatten der mer, og det merker jeg på meg selv. At jeg er litt sånn der, kan vi ikke snakke? Ja, og det er en veldig repetitiv debatt da. Ja. Den beveger seg jo ingenting. Det er bare gamle, liksom, hvis du ser jo dette på disse rammene nå, 50 barn er ikke nok, ikke sant? En hver som da skal vise at han er veldig snill. Kan vi gå litt inn på det? For det er litt interessant, for det er jo, jeg har egentlig bare sett Simen Sandlin og Nettavisen som liksom har
gått liksom litt ut og trykket litt på det. Det der med at liksom kommunene melder seg liksom en etter en, og så kan ta imot flere, at regjeringen tar imot for få. Ja. Og så popper det på haug med byer og kommuner, og så som sier så, nei, men vi kan ta imot mye mer enn det. Men tingen her er jo at kommunene får jo da disse pengene, jo flere de vil ta imot, får de jo pengene fra staten. Ja, for utkantkommunene så er jo dette her egentlig en slags sånn innlandsk eksportindustri. Ja. Du får inn flyktninger, tar vare på dem en stund, får ganske godt betalt for det, og de fleste sånne kommuneregnskaper eller innvandringsregnskaper der viser jo at kommunen sitter igjen netto med mer penger enn flyktningene koster. Mm. Og så flytter de da gjerne videre til hovedstaden eller større byer. Ja, gitt at det skjer. Ikke sant? Etter sånn, vi har jo nå hatt 30 år med kjempestor innvandring til Norge, og det er jo ingen tegn på at det har reversert avfolkningen av distrikts-Norge. Mm. Og så kan du si da at ordfører har jo sitt, nå har jo det mange av dem et eller annet asylmottak som har vært en stabil arbeidsplass, som gjerne nå står tomt eller har dårlig kår. Mm. Og da er jo dette lettjente penger for en distriktskommune. Og så er det jo, og det er igjen denne her, jeg skjønner jo at de sier det, det som provoserer meg igjen er den der at folk skal late som de er snille. Ja. Altså hvis du tar ordføreren i Trondheim, men Rita Ottervik var jo ute og sa at man kan ta imot flere. Og hvis Rita Ottervik hadde sagt at nå skal Trondheim ta halvparten av kostnaden selv, ja, nettopp. For da kan vi ta dobbelt så mange, mm. så hadde jeg trodd litt på trøndernes godhet. Mm. Så hadde jeg tenkt at Søren, det er folk som, dette er godhet, du gjør noe, og du er villig til å lide litt for det. Yes. Mens den godheten som du ser rundt deg med disse rammene, det er jo bare som posører som skal være snille med andres penger. Og det er jo ikke noe, altså, jeg vil jo aldri finne på, altså, det er masse saker jeg kunne tenke meg å øke på statsbudsjettet. Ikke sant? Altså bedre kår for rusmisbrukere, for eksempel. Men jeg legger jo ikke ut et bilde av meg selv med en sånn ramme, nærmest en slags glorie, hvor det står at 10.000 kroner i måneden til rusmisbrukere er ikke nok. Ja. Og så smiler jeg sånn selvtilfreds. Mm. Altså det, så jeg synes igjen den her, og så får du en sånn unison, og der ser du også hvor feige folk har blitt da. At det er en sånn, jeg skjønner jo godt av de som, at Rita Ottervik tar på seg den kraven og prøver det, men at folk i det hele tatt gidder å liksom være med på den hersketeknikken der da. Vi ser at andre gjør det. Ja, det er jo som alle som gjentak hver gang, det kommer fra et godt sted, og jeg tror kanskje ikke folk flest tenker så veldig nøye gjennom det, for når vi ser hva naboen gjør, så gjør de det samme selv, og så er den liksom, den dyden gjort, og det er ikke noe kostnad i det, du blir ikke tatt på det, du slipper å diskutere på jobben dagen etterpå, noen liker det, og så er det er egentlig bare pluss med det da, det er null nedside. Ja, var, altså, for de fleste så er det rasjonelt å være midt i saueflokken. Mm. Ulempen er jo når bjellesauen, når det skjer et eller annet uventet, og bjellesauen raser utenfor stupet. Ikke sant? Da er det en av, da er det ytterpunktene som blir nye bjellesau. Mm. Men der føler jeg at vi egentlig har vært i innvandringsdebatten. Alle skjønner det, at vi kommer ikke tilbake til våren 2015. Altså, øppna våre hjerter, wir schaffen das. Mm. Altså, det skjønner alle at nei. Vi ser på Sverige, og hva som skjer der, og vi ser, og Tyskland, hva som har skjedd politisk der siden den gang. At her, og der tenker i hodene, og du ser jo det største som skjer der, er jo på høyre, internt i Høyre selv. Og der har jo særlig Stefan Heggelund har jo nå vært ute og vært ganske tydelig. Han ble spurt her, jeg husker ikke hvilken, hvor vil du spare penger? Og da sa jo han, jeg vil kutte i innvandringen. Og det er jo helt nye toner fra Høyre. Altså når jeg dekket innvandringen først, så trodde jo Høyre folk at dette lønte seg. De snakket jo som en eller annen distriktsordfører. Mhm. Og det var folk, det var vel han, hva heter han? Ja, samme Helleland eller et eller annet.
som kjørte det. Så der liksom Høyre har nye, skjønner det skiftet, og så vil ta det. Og det kanskje det Høyre tror at de kan vinne valget på. Men de må jo gjøre det på en elegant måte, da, uten at de får ultraliberale venstre og forferdelige hjertegode KrF til å bli provosert. Da. Men er det et samlet Høyre som sier å stå bak det der, eller er det litt sånn som vi var inne på sist, at det er fortsatt to, en konservativ og en... Jeg vet ikke, jeg kjenner jo ikke det indre livet i Høyre så godt. Men det er faktisk inntrykk, da. Men jeg tenker bare at det... Mitt inntrykk er jo at jeg tror alle som har litt analytisk teft, da. Altså dette er veldig enkel matematikk, det er fryktelig dyrt, og problemene er etter hvert åpenbare. Så det liksom, matematikken er veldig enkel. Og så kan man da holde seg, og det å sitte med regjering lenge, det realitetsorienterer deg jo. At da skjønner du det at liksom, det, og så tror jeg også at det har skjedd en realitetsorientering i Oslo med Høyrefolk. At når du ser hvordan byen er delt i to, øst og vest, eller du kan si en innvandrerrik del og en innvandrerfattigere del, og med overføringen der, så har nok også det realitetsorientert enn det en Høyrefolk. Og så får du da, men samtidig så har du da dette tillitsmannsapparatet i Høyre, som i alle partier, som er en del av en sånn prateklasse som egentlig bytter mellom PR-byråer, kommunikasjonsfolk i store bedrifter, til regjeringsapparatet, og som går i en sirkel der, og som er i en sånn ganske sånn klam konsensus, da, og som er veldig opptatt av å vise hvor snille de er. Og der er kanskje det sånn, mens jeg tror grunnplanet i Høyre er nok blitt ganske konservative. Sånn at du har liksom de tenkerne, de som tør, liksom, som tør å legge sammen to og to, og så har du grunnplanet, og så har du en sånn gjeng med sauer, da, som må tilpasse standpunktene sine, og som fortsatt er livredde for at de skal bli oppfattet som slemme eller onde. Og her ligger jo næringslivet inne, for hvis vi snakker om dette å bli woke, da, så er jo næringslivet blitt uhyre woke. Altså veldig sånn der, dette skal vi i hvert fall ikke, altså det er jo det er pride, og det er mangfold, og det er ikke måte på hvor politisk korrekt næringslivet er. Og jeg kan si at det er jo i en forstand helt naturlig, fordi at det som selger av en vare eller et produkt, så ønsker du jo bare å selge den varen og det produktet. Du ønsker ikke å komme inn i noe som helst kontrovers, sånn at refleksen din er jo helt naturlig at liksom, dette bare holder jeg meg unna. Og når det da blir en, liksom, at saueflokken er for Pride, så ja vel, da er vi med for Pride. Og så blir da spørsmålet, i den grad dette begynner å virkelig påvirke samfunnsdebatten, da, i den forstand at det skaper et snevrere rom for hva du kan si. Ikke sant? Altså da, sannsynligvis så har du da veldig mange som føler at de ikke kan gi uttrykk for meningene sine, eller at du blir kalt for et eller annet, eller sånn som i tilfelle meg, da, så ville jo sist jeg hadde en sånn dagbladjournalist, så spurte han meg, hvem jobber du for? Og så kunne jeg si at jeg jobber ikke for noen, jeg. At jeg liksom, kundene mine behøver ikke jeg fortelle deg om. Ikke sant? Men du hørte jo allerede hvor entusiastisk han ville ringt til dem, hvis jeg hadde sagt IKEA. Det skulle jeg jo sagt. Ja, ikke sant? Ikke sant? Så ville jo han ringt IKEA, og så han storvisiren i Ku Klux Klan jobber for dere. Hva synes dere om det? Og det ville jo vært helvete løs i IKEA. Ja. Ikke sant? At hva er dette her? Ja. Sånn er det jo, jeg tror spesielt i kultursektoren. Der er det jo sånne overveldende skuespillere, artister, musikk, kunst. Ja. Altså, det er jo... Og sånn tett oppunnet mot Kulturrådet, og et sånn genuint, veldig likt
like aktører som mener det samme. Da. Jeg er jo venner med flere av de her og kjenner på miljøet, men det er jo en sånn utelukkende venstreorientert virkelighet, hvor det er, det må jo være noen konservative stemmer, men de holder enten helt kjeft, eller så bare later det som at de er liksom en del av gruppa, for det er utrolig lite sånn Altså, det var jo, motsetninger da. Jeg føler, hvis jeg har en, jeg husker ikke om jeg nevnte det sist, men jeg føler at jeg har en stor idé nå, som jeg hamrer igjen, og det jeg tror den tør kan gjentas, og det er det at vi lever i en religiøs tid. Og det er ypperste presten, altså vi, i enhver tid, altså glem at religion har noe med tro på Gud, eller kristendommen eller noe sånt, altså det en religion er at den har en sett med ritualer, og den har et meningsinnhold som gir folk en følelse av retning og tilfredshet og innhold i eget liv. Og det tror jeg denne woke-religionen gjør, denne liberaliteten som da er en sånn vi skal være snille, ikke sant? Vi er gode mennesker, vi er tolerante mennesker. Det er, og kultursektoren er jo liksom de fornemste forvalterne av denne religionen, sånn at de trodde jo oppe i huset sitt, så tror de at de er opprørske kunstnere, rebeller som stiller spørsmålstegn, mens i virkeligheten så er de jo blitt søndagsskolelærerne. De er de nye prestene. De forteller hva du skal føle, hvordan du skal reagere. Og hvis noen andre kommer med, sier noe annet, så reagerer de akkurat sånn som søndagsskolelærerne gjorde før krigen. Og sier at gå ut herfra, forsvinn. Ikke sant? Det er ikke noe å argumentere mot, man skal bare bli kvitt det. Ikke sant? Og det er kultursektoren, så kultursektoren er jo blitt religiøs. Og der ser du hvordan da, liksom, kulturen kan flytte inn i kirken, og kirken kan flytte inn i religionen. Eller kirken kan flytte inn i kulturen. Altså i gamle dager så var det jo liksom, altså Arnulf Øverland hadde ikke giddet å lese diktene sine, i alle fall ikke den unge Øverland da, i en kirke. Ikke sant? Mens i dag er det jo helt Ari Behn kunne jo lest hele Trist som faen i Oslo Domkirke. Det ville ikke vekket forargelse i det hele tatt. Og det er vi lever, og kultursektoren, ikke sant? Og det er jo så morsomt, fordi disse folkene er jo så, du møter jo ikke mer ignorante, trangsynte, forutsigbare folk enn du gjør i kultursektoren. Altså det er jo som om være med i en eller annen sekt. De har lest de samme bøkene, leser de samme, altså de er helt like. Ja, det er bare å gå i en bursdag eller sosialt selskap, så er det sånn, du trykker på vite en liten detalj, så kan du egentlig etterrette. Så kommer hele rekka, ikke sant? Og kanskje hvis du skraper, og dette er da samtidig mennesker som er besatt av en tro på at de er veldig originale. Og de blir jo, hvis du pirker i det da, så blir de kjempesure. Og det er jo helt, altså, og samtidig så er jo det intellektuelle nivået da, er jo ofte ganske labert. Altså, det er jo ikke sånn at det kryr av veldig brainy, smarte folk i Kultur-Norge. Nei. Ikke sant? Så det er mitt inntrykk da. Altså, jeg synes jeg har møtt mye smartere folk i næringslivet enn jeg møter i kulturlivet. Og du møter næringslivsfolk som er veldig beleste, og som kan mye om kultur. Men når møter du kulturfolk som kan mye om næringslivet, eller naturvitenskap? Altså de har gjerne tatt, som ofte så synes jeg ikke de har lest så mye heller. Du møter en litteraturviter som... mye name-dropping. Ja, veldig, altså, og kommer med en eller annen... altså de har et ganske overfladisk forhold til litteratur da. Men det kulturfolk, de har lest det som pensum, ja. Men det kulturfolk elsker da, og er jo helt i øverste klasse på, er jo å henge med folk som er nå.
Det det har jag sett sån där på sån där sån ska jag inte utlevera någon ja. Kulturvänner här. Kommer nämna ett par då. Det kan vi göra när vi har skrudd ja. Mikrofonen här, men det är sån helt överväldigande hvor du trenger ikke engang å spørre dem, og hvis du spør så får du I hvert fall vite det, men du trenger bare gå inn på Facebook, Instagram og se, jeg vet ikke om kulturfolk helt unike på det, du ser aldri næringslivfolk som, I samme grad, de kanskje tar en selfie med en idrettsstjerne, that's it, mens kulturfolk sånn de kan namedroppe kokker, skuespillere, folk som nå har en titel av politiker og vil assosiere seg med, med liksom eliter I andre steder I samfunnet, og ekstremt opptatt av liksom å være I de cirklene og ha veldig sånn, skal vi si, folk, venner som kan noe, eller som akademiker, eller, og det der liksom så komisk å bare komme over, og men dette her jo, det du sa, det ikke det her, det her helt Oslo opplegg, eller vil du si at det liksom, ser det jo Bergen og Trondheim, og, tror, det primært Oslo? Jeg jo veldig distriktsvennlig, da. At jeg tror at det noe mye sunnere som altså, hvis du tar Stavanger eller Bergen eller Trondheim da, så det fortsatt byer som mye likere. Jeg var nettopp I Trondheim, jeg driver skriveferdig en artikkel for Minerva om det. Og der hvor byen fortsatt mye mer at det liksom, det villaer og det rekkehus og det leiligheter at ting spredt. Mens Oslo jo blitt en veldig segregert by. Og I tillegg en by som ikke bare segregert på pris, men også på kultur. Mm. At det liksom andre folk, det andre type penger som bor I Ullevål, Hageby, enn som bor på Ullern. Mm. Ikke sant? Jeg vet ikke, kvadratmeterprisen kan minne, men det liksom, du sier noe veldig tydelig ved at du bosetter deg på Ullern, fremfor Ullevål, Hageby. At du har en sånn, du får en sånn segregering på postorden eller hva heter det, postnummernivå da. Mm. Som for Oslo, og så blir vi alle slaver av ditt miljø da, og det å kunne slå om der, ikke sant, og dette da I denne mangfoldige tiden vår, så samtidig Oslo blitt en utrolig sånn ekkokammerby da. At folk flest dasser jo rundt I sitt lille ekokammer og holder på sin lille greie. Kulturelitister det sånn geo-identitets... Altså, de finnes jo ikke. Altså, det litt sånn morsomt, fordi at de jo en sånn elite som egentlig ikke noe elite. Ja. For at en elite, da forventer du at de skal være fryktelig flinke til noe, eller at de skal ha masse penger. Ikke sant? At du liksom en elite, du I kraft av jobben du gjør, eller av at du har så mye penger. Men dette mennesker som, I hvert fall sånn norske kultureliten, jo mennesker som først og fremst portvoktere, I en eller annen forstand. Yes. De sitter I NRK og bestemmer hvem som skal intervjues. De bestemmer kanskje litt hvem som skal få noen forskningsmidler. De fordeler der, så de har liksom kommet seg inn I den store norske maskinen og fått litt grann kontroll over sugerøret. Men de jo ikke noe egentlig elite, for at de har jo ikke noe selvstendig makt. De har ingen teknisk kompetanse som gjør at de ufattelig flinke. Så det eneste de har denne her portvokterrollen sin. Da. Og det klart, men den I tillegg en viktig funksjon. Da. Men den mister de jo nå. For at jeg tror folk gir jo bare søren, ikke sant? Altså hvis et forlag ikke vil gi ut boka din, vil gi det ut selv. Ja, det kommer flere og flere muligheter, men det fortsatt så mye penger I støtteordninger, at fortsatt Kristi Falk jo sånn, for eksempel han, du blir jo, det jo litt sånn, men når du legger opp en slags sånn tanke rundt kunst og business I, om hverandre, så blir det jo at det så mye offentlige systemer, støtteordninger og kickstartere, som gjør at du kan komme I gang med litt bedre enn med egne penger, litt mindre risiko, så må du også gjennom en sinnssyk sånn søkemiljø, og da det man fort kan bli avhengig av at neste prosjekt også blir et avhengig av offentlig støtte, og så du inne I en slags sånn... Ja. Altså, du blir avhengig av det da. Ja, det nok lettere for meg å si, for jeg har alltid tenkt den der at jeg søkte en gang på stipend, og fikk 30 000 og tenkte at det her gidder jeg jo ikke gjøre en gang til. Ikke sant? Og så... Det følelsen kan jeg liksom, og så kan jeg liksom holde, kan jeg liksom tjene pengene på andre ting, og så jeg fri mann da. Og det betyr veldig mye for meg.
Det tenker jeg at jeg, det tror jeg veldig mange flere etter hvert kommer til å gjøre. At det er, og så er det sånn, når det er da blitt et sånn presteskap, og det er veldig mange som ser der, og sikkert veldig mange interne, jeg vet ikke om du merker det i NRK, jeg, at det må jo være mange som tenker at dette her er egentlig litt traurig. Eller er du en sånn ensom rebell i det store systemet? Ja, godt spørsmål. Ja. Jeg føler meg litt, altså jeg har jo alltid vært en stygg andunge i NRK. Ja. Som jeg har aldri vært enig med noen. Du skjønner da, du er ferdig etter den podcasten her. Ja, det er bare dette er vi, slutten. Dette er slutten, ja. Det kan i hvert fall ikke gå i kantina mer. Der har jeg sluttet å gå uansett. Da, men jeg tenker jo den der at jeg er veldig, jeg har jo så tro på folk da. Ja. Altså vanlig, det var vel en, jeg husker ikke hvem som sa det til meg, men at du skal aldri, ikke overvurdere folks kunnskaper, men ikke undervurdere intelligensen deres. Mm. Og det føler jeg er veldig, det er litt det som er morsomt med stand-up. At hvis du klarer å bygge opp premissene, gi dem kunnskapen med andre ord, så klarer de å ta punchen. Mm. Da ler de. Mm. Hvis de ikke ler, så har du ikke gjort god nok jobb med premissene. Mm. Og det er sånn jeg føler at veldig mange her, hvis du tar det på rette måten, så ser jo folk idiotien. Ikke sant? Det er jo sånn som, men problemet er når du ikke tar det, det er sånn med, for å ta det siste, det vi begynte med, var jo med Moria-saken, ikke sant? Mm. Hvor det blir en sånn, det finnes jo millioner av barn i verden som vi burde hjelpe. Ja. Ikke sant? Altså, hvordan skal Norge hjelpe flest mulig barn? Det er sånn, det er et veldig viktig politisk og moralsk spørsmål, synes jeg. Jeg så et tall i sted som 8 millioner mennesker er på flukt akkurat nå. Tyrkia har x antall gangen Hellas flyktninger og sånt. Ikke sant? Det er veldig følelsesstyrt. Ja. Så gå inn der, ikke sant? Men problemet her er jo at dette er jo kuppet av en sånn gjeng med, fra praterklassen som hvis Erna Solberg hadde sagt 300 Moria-barn, så hadde Jonas Gahr Støre sagt 500. Mm. Ikke sant? Det er ikke noe snakk om hvor mange man egentlig skal hjelpe her. Dette er bare skuespill, og det tror jeg veldig mange ser da. Og man ser det nok kanskje tydeligere når man er lenger vekk fra Oslo, men der blir jo akkurat her så blir det så åpenbart at det er gode inntekter for kommunen her og nå, og det trenger enhver distriktskommune. Og hvis Oslo-liberalerne er jo tydeligvis for det her, så la dem få det til slutt. Og der tror jeg kanskje Høyre har, det tror jeg var Høyre sin store endring, hvis vi går tilbake på innvandringen, jeg har jo alltid vært at jeg tror Høyre har tenkt det at i valget mellom norsk white trash og en begavet ung mann fra Pakistan, så velger man den begavede unge mannen fra Pakistan. Altså det er en sånn underliggende forakt for vanlige arbeidsfolk i Høyre, som har styrt mye av innvandringspolitikken deres. Og så etter hvert så går det opp for Høyre at ja, men denne, hvis vi da tar pakistanere, så er det sånn halvparten blir veldig godt integrert, og halvparten blir ikke så godt integrert. Og så begynner Høyre folk å tenke, oi, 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 her er det skatt, pensjon, hva skjer egentlig i Oslo, eiendomsskatt, hele liksom det grunnleggende premisset deres, at på sikt er dette gode skattebetalere begynner å svikte, og da får Høyre panikk. Da stemmer ikke lenger, altså det er blitt så mye terreng da, i innvandringsdebatten, at det er veldig vanskelig å bare snakke om kart. Det er, ja. Så jeg føler, men det er igjen sånn en debatt jeg personlig, så er jeg så mye mindre interessert i den enn før. Jeg tror det gjenspeiler folk flest da? Altså det metningspunktet som du har... Nei, jeg tror folk flest begynner vel kanskje flere og flere merker det hele tiden. Mm. Så jeg tror også det er sånn med boligmarkedet i Oslo for eksempel, så må du forholde deg til skolegrenser. Hvilken skole skal ungene dine gå på? Mm. Hvor er det? Hva egentlig skjer? Hva er det her? Før så kunne det være en sånn esoterisk debatt, men nå er det liksom en... Alle snakker jo om det. Mhm. Alle må forholde seg til det, og det går ikke an, eller sånn, hvis du driver med breddeidrett, ikke sant? Hvordan er det, hva skjer med et lag, hvor mange foreldre engasjerer seg i,
i lokalidretten. Altså det treffer virkelig sånn, og det nok kanskje litt jeg sånn, at når jeg føler at en debatt begynner å bli litt sånn mainstream, så synes jeg den begynner å bli litt mindre interessant da. Den ikke så gøy lenger. Mm. Jeg liker det litt sånn far off. Og så skjer det jo ikke så veldig mye nytt der. Men når er liksom diskusjonen eller debatten blir mainstreamet? Nå føler jeg den det, fordi at Høyre har liksom, når selv liksom disse veldig liberale folkene i Høyre, med sin ekstreme vennlighet overfor et veldig woke og politisk korrekt næringsliv, når selv de tar debatten, så føler jeg at den blitt veldig mainstream. Hvor mye tror du Sverige spiller inn der da? I den, jeg tror Sverige spiller veldig mye, for at Sverige har jo blitt, jeg har alltid sagt at Norge burde bare ta en innvandringspause, mm. og så kunne vi bare sette oss ned, og så kan vi se hvordan det går med Sverige, og så kan vi se hvordan det går med Danmark. Mm. Og så har vi et naturlig eksperiment. Og det naturlige eksperimentet har jo pågått en stund, og det er sånn åpenbart for de fleste at Sverige sliter voldsomt. Og svensken, er det ikke sånn at de som har benektet det hele veien, de begynner noe sakte men sikkert å erkjenne at det er at problemene er der? Jo, altså, nå er det, altså, det er, igjen, det er blitt så mye terreng, ikke sant? Altså, det blir, og ser du, det er jo sånne ting jeg kunne tenkt meg å skrive, er sånn, hvis du graver deg ned i tallene for Sveriges demografi fremover, da. Mm. Det er jo fascinerende, ikke sant? Sånn Houellebecq-style, liksom? Ja, virkelig. Altså, Sverige er, det blir, det, altså, det, denne debatten her kommer jo til å bli enda være med oss i 2030. Vi kommer til å sitte og snakke om dette i 2030, mm. med de fremskrivningene her. Og så blir det da spørsmålet, liksom, lykkes, for Sverige har mislykkes langt på vei, og så kan vi da håpe at Norge lykkes mye mer. Men de som virkelig får konsekvensene er jo barna våre, hvis vi ikke, hvis vi ikke lykkes. Da. Det er jo sånn, og så er det sånn, og det er der, hvis vi snakker om FRP, hvor jeg føler at FRP på mange måter var et kjempedårlig parti, fordi at de med FRP-regjeringen så hadde vi høy innvandring, og samtidig så fikk FRP innvandrerne til å føle seg lite velkomne. Mm. Og det tenker jeg er den verst mulige innvandringspolitikken for Norge. Masse mennesker som føler seg lite velkomne. Og der tenker jeg at man får heller, liksom, enten får man velge masse mennesker som vi ønsker hjertelig velkommen, eller få mennesker og de som kommer ønsker hjertelig velkommen. Men denne, en sånn virkelig sånn stupid innvandringspolitikk, det er jo å ta inn masse folk og få de til å føle seg uvelkomne. Mm. Og det er det den sto FRP for i regjering. Og så kan de da prøve nå, frem til 2021, da, så vil de da kjøre på med en sånn voldsom retorikk. Og det, ja, jeg vet ikke. Nei, jeg tenker jo det på, men det, nå kjenner jo ikke jeg demografien og tallene så nøye, men bare sånn, dette blir jo liksom litt ut fra hva man leser og tabloiden og sånt, men det er, altså, hva skjer med Oslo Øst? Hva skjer med Groruddalen? Hva skjer liksom med Jan Bøhler som gir opp i hermetegn? Altså, hvordan kommer liksom Oslo til å se ut da, om 10-20 år? Ja, nå er vel, det er vel 20% av, nesten 20% av ungene i Oslo må ha særskilt norsk undervisning. Så en av fem sliter med norsk som morsmål. Da. Og ser på, altså, det er jo ikke noe tegn, det er jo ingen som snakker om at dette er en trend som blir reversert. Så jeg føler at hvis du snakker bare om integrering, så er det jo sånn kritisk at du virkelig får til det. Der må du lesse på med ressurser. Mm. Altså, du må virkelig liksom sørge for at de guttene og de jentene her får knallutdannelse. Og i tillegg så er det jo noe som har skjedd, at før, det er to ting som gjør det kjempevanskelig. Det ene er automatisering, at det blir mindre behov for ufaglært arbeidskraft. Tenk bare på sånn selvbetjent kasser i butikker. Mm. Altså om 10 år så kommer vi sannsynligvis bare til å gå inn på Rema, plukke varene,
gå ut igjen. Mm. Alt blir bare registrert I døra. Ingen som gidder å, eller det kommer kanskje levert I en kasse hjem til oss. Mm. Men det kommer til å være færre mennesker som selger svette. Og når du da I tillegg har mange liksom disse menneskene som kun har svette, når de da må konkurrere med masse østeuropere eller andre ikke-vestlige da, også ikke-vestlige som har kommet, så får de det veldig tøft. Sånn at det liksom, jeg mener at noe av den viktigste grunnen til å bremse innvandringen, det av hensyn til de som her allerede nå, og som en tredjedel faller ut av videregående. Og når de da skal ha en ufaglært jobb, så møter de en flittig polakk da, som går foran I køen. Så at det liksom, det noe av det viktigste integreringstiltaket du kunne gjort. Men det igjen sånn, dette jo en debatt som blitt ødelagt av alle de som mener at de som sier helt åpenbare ting er slemme. Mm. Altså jeg fatter jo ikke at det jeg sier nå jo provoserende for mange mennesker. Mm. Men jeg må jo innrømme at jeg skjønner jo ikke hvorfor det provoserende. Jeg synes altså jeg har snakket om dette med masse innvandrere. Jeg føler jeg kan si det til masse innvandrervenner, og jeg tror ingen av de blir provosert, men I den offentlige debatten, så det en sånn ting at å ta han slemmingen der. Det så enkelt som at et så rikt land som stenger grensene sine, det rett og slett bare det forkastelig, usnilt og lite solidarisk, og det spiller på så enkle, altså sånn, Ja, altså det nok, tanker som det. Det nok litt sånn, det sånn Thomas Hylland Eriksen, han formulerte det omtrent sånn en gang. Ikke sant? Og liksom bare per definisjon i en verden, liksom, så bør folk fly dit de her. Men det jo, igjen så jo dette hele tiden en sånn, de som, ulempen med innvandring jo nettopp det at fordelene ved innvandringen går til da, innvandrerne selvfølgelig, for det ellers ville ikke kommet. Og til øvrig middelklasse, som får billigere arbeidskraft, eksotisk mat og god samvittighet. Og så føles alle ulempene, blir jo de som da har så dårlig råd at de må bo I Groruddalen. Og hvis barn blir satt til å være norsklæreren I en klasse, og den skjevheten der har man egentlig aldri ønsket å adressere. Da. Men når det nå begynner å bli så stort, da, terrenget begynner å bli så stort, så vil Høyre gjøre noe. Ikke sant? Det var masse folk som ropte om dette her allerede på 80-tallet eller 90-tallet som følte det på kroppen. Mm. Og da var jo Høyre liksom tydelig I sin fordømmelse av disse fæle menneskene, og hvor grusomt det var. Jeg husker som Torgeir Ødegård, jeg husker ikke hvilken videregående, han var skolebyrådet I Oslo, og det var en videregående skole som innførte en egen klasse for norske elever. Mm. Ikke sant? Og det synes Ødegård fra Høyre var veldig opprørende. Han ville ikke ha apartheid på liksom klassenivå, ikke sant? Han brukte til og med det ordet. Men apartheid på skolenivå, eller apartheid på bydelsnivå, sånn som vi langt på vei har fått I Oslo. Mm. Det synes Høyre helt greit. Ikke sant? Mm. Men de som da har råd til å flytte til et etnisk norsk område, de skal kunne gjøre det, men de som ikke har råd, de skal ikke kunne liksom, ta vare på eller bevare sin lille del der. Ikke sant? Det bare denne ekstreme sånn ovenfra og ned, holdningen, og det en sånn ting som jeg synes alle bør ta med seg. Da. Det den ikke, når folk kommer og forteller om et problem, la dem snakke ut, prøv å høre etter, ikke ta det I verste mening. Mm. Og det gjelder også andre veien, det gjelder også når jeg da, hvis en innvandrer kommer til meg og sier at jeg synes det du sier opprørende fordi det og det og det, og sånn og sånn og sånn, så plikter jeg å prøve å forstå hans eller hennes erfaring og hvor det kommer fra. Mm. Det liksom grunnlaget for en sivilisert debatt. Men der har politikerne våre ødelagt langt på veien sivilisert debatt.
fordi at de konsekvent stempler noen standpunkter som slemme og onde. Og hvis du stempler folk som slemme eller onde, fordi de mener noe, så bør man kanskje ikke bli forbauset hvis de blir onde. At de tenker at søren heller, ja, ja. Jeg er jo slem, jeg er ond. Hvorfor ikke gå hele veien? Mm. Altså, for å ta det virkelig ubehagelige, da. Den er, ja, så hele den... Men debatten beveger seg jo ikke sånn, sånn saklig, informativt, analytisk, da. Så er jo liksom, så står jo debatten helt stille der, så jeg pleier å oppsummere det, at det liksom ikke-vestlig innvandring er dyrt, statsfinansielt. Mm. Ulempene og fordelene er ujevnt fordelt. Og islam er fortsatt en nitrist religion for broparten av, av stedene den praktiserer, med unntak av noen moderne imamer. Men liksom, det er liksom... Det, den, og det er, for meg så er det, er liksom, det er helt empirisk åpenbart. Mm. Jeg fatter ikke at det går an å bli provosert over det. Men det er der, vi, der er vi kommet da. At det å si at, det er, at det regner, da ødelegger du stemningen. Ja, det motarbeider liksom ja, ja. Noe som, ja. Som er sånn der en evig... Ja. Sånn kjærlighetsprosess for islam, og hvis du begynner å ødelegge den festen, som er jo din analogi på det, ja. Ikke ødelegge den festen, for nå begynner ting å gå, gå seg til her, ja. Så, så blir det da til det stempelnivået da, og da tenkte jeg på liksom det når du snakket om det stedet, mm. Altså er det, jeg tenker med en gang på rights, mm. på reset og dokument, vil du si at de tre sånn mediene, har blitt stemplet veldig tidlig og er blitt sånn, ja, men da tar vi den hele veien ut da, siden vi, liksom, vi blir jo ikke hørt her, altså at, på et altså, makro. Det er klart at når du til de grader blir stigmatisert da, og misforstått og tolket i verste mening, så er det jo ikke noe grunn til å holde tilbake. Da er det jo bare å kjøre på. Og så kan ikke jeg, og det er igjen der jeg føler at jeg har jo ikke lyst til å sitte og forsvare reset eller dokument eller rights. Mm. I den forstand at jeg er ikke redaktør der, jeg arbeider ikke der. Jeg føler ikke noe sånn, men samtidig så har jeg ikke lyst til å ta avstand fra dem heller. På samme måte som jeg kunne tenke meg, liksom, jeg vil diskutere argumenter eller poenger som kommer fra et sted. Men jeg vil ikke liksom bare fordi at noe har stått på steigan.no da. Mm. Så vil ikke jeg si at nei, men da er det dumt. Mm. Ja, sånn som Steigan har, for eksempel har Steigan.no har vært det stedet som har kjørt knallhardt på å kritisere regjeringen for at de har stemplet alt under koronaen som med 100 år hemmelighetshold. Kan du si fort hva Steigan, Steigan er liksom nettstedet til Paul Steigan, som var en av grunnleggerne av AKP-ML i sin tid, og også sentral i oppbyggingen av klassekampen, så han var liksom en av, og så har han da stiftet et nettsted som heter Steigan.no, og da viser han på en måte den nasjonalistiske venstrefløyen på venstresiden i Norge. Som er, ikke sant, den er jo en sånn fløy som er helt borte ifra SV og Arbeiderpartiet, ja. Men som er fortsatt har liksom mange anførere innen fagbevegelsen, og hvor man for eksempel er, men typisk så vil den komme til uttrykk for at man er veldig skeptisk til EØS, fordi det er fri flyt av arbeidskraft og liksom driver ned lønningene, mens flyktninger er jo svake mennesker som er utnyttet, så tradisjonelt har man da vært positive til dem. Mm. Og så har man da etter hvert som asylsystemet begynner å fortone seg mer og mer som fri flyt det også, så er man blitt mer kritisk til det og fra et sånn venstresidestandpunkt. Og så er det da noen som sier at dette er en sånn hestesko hvor nasjonalister på høyresiden og nasjonalister på venstresiden møtes. Ikke sant? Mm. Så, men det jeg synes er bare den der, jeg nekter, jeg gidder ikke at folk skal si at noe er teit bare fordi det står der eller der. Altså en sånn, umiddelbart, de får si til meg liksom,
Hva var dumt? Hva mente man? Hva gjorde man? Og det en sånn, det en sånn rituell avstandstagning til alle som det nevnte jeg vel sist, at det veldig mange som hvis de de skal si noe kritisk om innvandring, og liksom bare der, så må du først legge til at de ikke som Hege Storhaug. Eller sånn, ja, ikke sant? Altså, Kjetil Rollnes kan kritisere Jon Hustad som kan kritisere Hege Storhaug. Mm. Ja, du må liksom hele tiden ta der, i stedet for å bare, kan vi ikke bare snakke om innvandring da? Mm. Kan vi være så snill og liksom bare legge unna denne her evige... Koke ned til islam nesten hver gang da, og hvis du blir islamkritiker så er kort vei liksom til å bli islamofob, og så er det da i politikken og i ungdomspartien spesielt, sånn som den casen med Høyre nå, så finnes det jo da muslimske unge politikere som er lojale mot religion og... Og så går det da på den høyre saken nå, hvor de da... Og så tenker jeg, altså, hvis du tar da ortodoks islam, hvis du ser på ortodoks islam, alle moderne nordmenn er islamofobe i hvordan man lever i forhold til det. Alle syns at ortodoks islam er helt sprøtt, på samme måte som man ville synes at... Altså forskjellen på Jehovas vitner da, for å ta en annen gjeng crazies, og islam er jo antallet tilhengere. Mm. Ikke sant? Altså, islam er litt verre. Men du sier ortodoxe... Ja, i ortodoxe... Konservative. Da mener jeg sånn moské-islam. Mm. Ikke sant? Hvis du tar den jevne... Altså, alle fire lovskolene i sunni-islam er klare på at straffen for frafall, det er døden. Mm. Da er du en desertør. Ikke sant? Det er døden, det. Og det er, i tillegg så er jo alle, og det er jo morsomt, for det, hvis du, altså, at blasfemi, og det gjør en narra Muhammed, altså det er en ordentlig, grotesk handling. Semal fortalte det her med å være rasist, at det er mye verre det enn å faktisk kritisere eller narra Allah, for eksempel, eller Koran. Selv om det også er ille, så er det bare, det er noen nivåer der, faktisk. Ja, altså Muhammed er, han er jo det beste mennesket, altså han var ikke en gud, men han er det beste mennesket som noensinne har levd, ikke sant? Altså han er hevet over all kritikk. Og for en moderne nordmann, da, så er jo det bare komisk. Det er jo morsomt. Mm. Ikke sant? Vi kan ikke liksom, men i stedet da, så mener da unge Høyres ledere tydeligvis at dette skal man da bukke respektfullt til. Altså, det er jo bare tøv. Ikke sant? Det er jo alle skjønner det, og så kan man da si at det finnes to strategier å møte det tøv på. Det er de som vil si at dette er tøv, og det må vi snakke om og avsløre. Og så er det de som sier at ja, men det er mye bedre hvis vi ikke sier det er tøv. Og så vil de over tid skjønne at det er tøv, og de vil liksom forstå hvor mye bedre vårt levesett er. Ikke sant? Det er de to strategiene som egentlig finnes blant nordmenn. De som synes at det er bra, vil jo konvertere, men det er jo forsvinnende få. Mm. Var det altså casen til Harald Eia når han gjorde den TED-talken, det foredraget, husker du, at han mente også at det der at innvandrere kom til å assimilere seg eller integrere seg er mye mer naturlig med andre, tredje og fjerde generasjon, mener det var, liksom var casen også, ja, bygget rundt med statistikk. Men det er jo litt den der, og jeg må jo si at sånn, Semal er jo en sånn godt eksempel, da, for at de røffeste islamkritikerne er jo folk som har forlatt islam. Mm. På samme måte som de røffeste kritikerne av kristendommen er mennesker som har forlatt en eller annen frimenighet. Mhm. Men det er, og der har jo den norske kirken har jo sviktet her, tenker jeg, at hvis den norske kirken hadde gjort for noe, så kunne jo de virkelig liksom sagt til at det hadde vært fint å få innvandrere som medlemmer. Mm. Men det har jo den norske kirken har jo aldri våget å misjonere, eller å konvertere. Ja, konvertere, eller å stille seg på Grønland og si det, ikke sant? I stedet for så er de på en sånn evig sånn insistering av at egentlig fint. Så er islam og kristendommen akkurat det samme. Mm. Og vi er bare opptatt av Gud, og Abraham er en hellig person i alle religionene. Ja, Jesus er. Ja, en sånn, og det er jo, altså, grunnen til det er jo fordi at den norske kirken er jo ikke lenger
kristen i tradisjonell historisk forstand. Mm. Tror du også det et økonomisk baktanke bak det da? Altså fordi altså hvis statsstøttet for eksempel islamriket, så gikk jo statsstøttet også til kristendommen. Altså til alle, hvis du tar vekk all statsstøttet til religion. Jeg mener jo at kirken er jo et sånt, den norske kirke er jo et eksempel på hvor forferdelig dårlig det går med subsidierte bedrifter over tid. Altså det er liksom det teologiske studiet har jo vel vært åpent i årtier. Ikke sant? Så alle mulige mennesker som ikke har klart å komme seg inn på noe annet, men som har en liten hang til religion, har da endt opp som prest. Og der biter de seg fast i sitt lønnsregulativ, mens de på forhånd vet hva de skal mene, for det de skal mene er jo, som statskirke, så skal de jo formulere den gjengse moral. De har jo forlatt oppfattelsen av at samfunnet skal tilpasse seg Kristus. Mm. Det er jo, de vet jo hva budskapet er, og så skal de da tilpasse Kristus til budskapet. Og så kan man godt si at det er en teologi som jeg liker mye bedre. Altså for min personlige, altså jeg er jo ikke noe streng. Jeg er jo ikke noe konservativ kristen. Jeg er jo en ivrig synder. Mm. Ikke sant? Det er liksom min livsholdning. Altså jeg er en ordentlig dårlig kristen. Mm. Jeg gambler stort på at det ikke finnes et helvete, for å si det sånn. Men sånn sett så burde jeg føle meg hjemme i den nye kirken, men jeg liker ikke hyklere da. Jeg liker ikke løgnere. Jeg liker ikke folk som ikke sier det sånn som det er, og det gjør ikke kirken. Kirken var konkurs, og så er den, nå er den støttet av staten, og så blir den en sånn der, litt sånn tragisk forestilling som vi henter frem ved jul. Men du kan ta MeToo, hvor du har en sånn kjempemoralsk sak som dreier seg om kvinner og menn og makt og seksualitet, og hvordan skal vi snakke til hverandre som mann og som kvinne. Og det er jo ingen som bryr seg om hva kirken ville si. Mm. Det er jo helt fraværende. Hva skal jeg si? Liksom, ikke noe eneste du tenker på med MeToo og kirken er litt sånn at prester er litt ekle hvis de står nær en korgutt. Tenker jo på katolikken med en gang. Ja, ikke sant? Altså, det var som jeg sa på Halloween, så sa jeg at jeg har lyst til å kle meg ut som en katolsk prest. Mm. Og da mente jo min samboer at nå går du alt for langt. Det skal du ikke gjøre. Ikke sant? Og jeg ville jo sannsynligvis gått for langt. Altså, da ville jeg liksom tippet over den Halloween-grensen. Ja, så kanskje. Jeg gjorde jo ikke det. Hva tror du det? Det var et litt interessant eksperiment. Ja. Da. Fordi altså, det er jo... Ja. Jeg tror ikke du ville fått de samme reaksjonene som hvis du bare har tatt på deg til indianerkostyme. Jeg vet ikke. Indianerkostyme er jo... Da er det jo helt... Men der kommer jo også... For jeg tenker på et sånn eksperiment som kan vise hva... Altså, du kan gå i domkirken i dag... Og så kunne du stille deg opp på prekestolen her, så kunne du rope ut alle de klassiske banneordene. Satan og F-ord og Gud vet hva. Ja. Men hvis du, og folk ville jo ikke heve på, ikke sant? De ville tenke, å herregud, den er full dust. Ja. Ikke sant? Men hvis du gikk inn der, og så opp ved prekestolen, og så ropte du, islam er en voldelig, grufull religion eller N-ordet. Ja. Ikke sant? Da banner du. Da våkner du. Da ville du ville blitt altså det ville blitt et lurveleven av en annen verden. Ikke sant? Det ville vært som å banne i Kristiania i domkirken i 1850. Mm. Ikke sant? Altså da, hvis domkirken var bygget da, det er jeg ikke sikker på. Men... Jeg skjønner hva jeg mener. Ja. Altså det er liksom, det er de nye banneordene. Ja, virkelig. Det er et godt poeng. Helt klart. Og det er jo... Merker du det selv da, altså, sånn når folk først bruker de ordene, at det liksom blir sånn, oi. Ja, altså, det blir så uvant å liksom være så utrolig. Liksom. Ja, altså, jeg har aldri hatt behov for å gå rundt og kalle noen for en, da. Eller hatt en... Jeg synes jo sånn generelt sett så liker jeg å kalle folk... ting som de liker å bli kalt. Ja. Men jeg blir det som jeg tenker der er jo en sånn faren ved at vi i Norge, vi har våre egne problemer i Norge,
Og vi har sikkert også problemer med rasisme. Men jeg veldig skeptisk til at vi uten videre importerer en amerikansk debatt og en amerikanske problemstillinger til Norge. Mm. For jeg mener at det ekstreme forskjeller på å være en ghetto-ungdom i Detroit. Mm. Det klart. Hvis foreldre ble dratt med slaver versus å være en somalier som har slåss så godt han kan kunne for å komme foran den navskranken. Mm. At det, ja, jeg vet ikke hvor mye tid hva begynner klokka å bli. Når må du dra? Jeg burde dra litt før 7 senest. Åja, det er jo god tid. Ja. Jeg bare googlet opp noe mens du pratet nå. Fordi det bare kom på en sånn sak hvor jeg fant den ikke på første søk, men det var, jo, folk flest er positivt. Nei, det var at den innvandrerbefolkningen, hvis du tar første, andre, tredje generasjoner, var for noe, i stor grad var veldig fornøyd med politiet i Oslo, at det stemte ikke helt med liksom det bildet, liksom også at politiet her til lands liksom ikke driver liksom sånn profilering og... Jeg kan ikke si det, men jeg... Altså, når jeg har hatt en sånn erfaring, det var jeg hadde en kompis. Hei, Tai, nå snakker jeg om deg. Som av ulike omstendigheter så trengte han en husrom, så han flyttet inn på hybaren min, og så skulle han finne en ny leilighet, og så ringte han rundt, og da het han Tai Jung Pak, så han var koreansk innvandrer, moren var innvandrer fra Korea, og det var kline mulig for ham å få en hybel i Bergen da. Mm. Så da endte det til slutt med, jeg ble jo aldri kvitt ham på hybaren min, det var veldig hyggelig å ha deg der, Tai. Men da endte det med at jeg og Tai og jeg måtte leie oss et sted sammen. Mm. Fordi at han ikke... Og da fant du en sånn... det man nå kaller hverdagsrasisme, og som da var bare at det var mye vanskeligere for Tai, selv om han var en bedre betaler, ryddigere og mer ordentlig fyr enn meg på enhver måte, enn meg å få en hybel. Mm. En sånn liten sånn... En vekke for meg. Men samtidig så tenker jeg også at det er, hvis jeg hadde flyttet til Korea, og jeg hadde presentert meg som Ola Spurnes, så er det liksom, dette er fremmed. Dette er annerledes, og alt som er fremmed og annerledes, vil få en risikopremie for å tenke som økonom. Ja, helt klart. Ikke sant? Sånn at det er liksom i hvilken grad det er fruktbart å kalle det for rasisme, det er jeg ikke sikker på. Hvor rasehatene der, det er nødvendigvis, det er jo det, altså, du skal jo leie ut din egen eiendom og tjene penger på det, og det, ja, hvis, det, ja. Hvis det er jo en av oss insisterer på at jeg har dårlige erfaringer med den og den nasjonaliteten, ja. Så har de gjort sin risikovurdering på det, da, at de har en dårlig erfaring eller sett, hørt med andre utleiere, så er det som det ikke nødvendigvis at det er noe rasehatende bak det. Nei, ikke sant? Men det er jo den nye, rasismedefinisjonen, er jo denne at dette er strukturelle, underliggende strukturer som ikke bare da på leiemarkedet, men egentlig på alt da, som hjelper meg versus Tai. For å ta et eksempel. Og det tenker jeg er en sånn... jeg tror det blir en... til dels så finnes det sikkert sånne ting, men jeg tror ikke det er så himla fruktbart, fordi at jeg tror en mye... Det er ikke rasisme som gjør at somaliere ikke lykkes i det norske arbeidsmarkedet. Jeg tror grunnen til at de ikke lykkes i det norske arbeidsmarkedet er at de har feil kompetanse. Mm. Det er det som gjør at de ikke lykkes. Og hvis det virkelig hadde vært sant at det fantes massevis av superdyktige innvandrere, men som på grunn av rasisme ikke får jobb, så burde man jo starte et konsulentselskap og leie dem ut til et eller annet av disse... fantastisk opplyste, mangfoldige selskapene. Mm. Ikke sant? Så ta et eksempel der, er jo han Greenspan, han tidligere sentralbanksjefen i USA, som da han startet et konsulentselskap, så ansatte han kvinner
nettopp fordi at han mente at det var en sånn negativ bias mot kvinner, at der fikk han høyere kompetanse for lavere lønn. Og det er jo, i dag så er det jo mange flere kvinnelige ledere i amerikanske Fortune 500-selskaper enn det er på Oslo Børs. Mm. Til tross for likestillingen her. Altså, liksom, altså, kapitalismen er ganske nådeløst rasjonell. Da. Mm. En nasjonalitet som du hører veldig lite om, nesten i mange sammenhenger også, men så er veldig mange av, både her i Bærum og i Oslo, er vietnamesere. Mm. Og det var en pakistaner som gjorde oppmerksom på det her om dagen, som også bor i området her nede, at det er ekstremt mange vellykkede, rike vietnamesere som bor her på Fornebu, og spesielt da nede ved Storø, hvor jeg bor. Ja. Så jeg bare sånn, jøss, jeg kan ikke huske å ha sett så mange vietnamesere. Nei, de holder seg mest for seg selv, snakker vel litt med naboen, mente han da, så dette kommer jo rett fra hans kjeft da, men det er jo sånn, han vet at det var sånn ekstremt low-key mennesker, tjente gode penger, holdt seg veldig til sin klikk og familie og den type ting. Og bare, så, men kan du huske en, kommer du på en vietnameser som virkelig har pekt seg ut som en, i forhold til masse andre sånn norsk-pakistanere som du ser i mediene, eller som eksponerer seg veldig mye, så greier du liksom å peke ut noen som har virkelig bare profilert seg, faktisk bare vært sånn rikstulling da, og så sier jeg, kommer faktisk ikke på noen da. Så det er jo sånn igjen veldig... Men det er jo sånne ting som man burde snakke om i Norge, altså ta... Altså fremtidens elite, så kommer det også til kry av tamiler. Ikke sant? Det er jo litt det samme, sånne hardt arbeidende. Så tamilene i Bergen, tror jeg, har en sånn egen lørdagsskole hvor de lærer liksom, tamilske, eller norsk-tamilske barn, da, hvor de gir dem ekstra undervisning i naturfag og matematikk. Mm. Og de har en arbeidsdisciplin av en annen verden. Og de er også mørke i huden og kommer fra en... fra et krigsherjet land. Mm. Så liksom, hvis du ser og lykkes, sånn at det hadde jo vært veldig interessant hvis man da, og det husker jeg sa til somalere jeg møtte i Sandvika, så sa jeg at hvorfor er ikke dere mer opptatt av hvorfor tamilene lykkes og dere mislykkes da, til sammenligning? Mm. Hva kan dere lære av tamilene? Altså, du kan tenke deg alle disse ungene på Oslo Øst som går på koranskole, kunne de ikke brukt tiden sin til noe mer produktivt enn å pugge koranen? Mm. Altså gitt når man ser hvor dårlig det går med dem på videregående. Fikk du noe, vet du ikke, svar da? Ja, altså, de syntes det var kjempeinteressant, men de visste jo ikke det. Nei. De ante ikke det, og det tror jeg liksom er noe av det verste med norsk innvandringspolitikk. Det tror jeg er at du har en gjeng med i et hjelpeapparat som klientifiserer dem og idiotforklarer dem, og som ikke behandler dem som voksne folk. Mm. Som bare sier, altså sånn, introduksjonsprogrammet er jo, mye av introduksjonsprogrammet handler jo om hvordan du skal navigere deg i NAV-systemet. Det hadde sannsynligvis vært mye mer effektivt hvis vi hadde sagt at her har du 200 000, og det skal vare et år, og da må du ta en norsk eksamen. Mm. Ikke sant? Behandle dem som voksne mennesker, i stedet for å liksom... og så har du da i Norge en sånn enorm maskin av mennesker som er snille. Mm. Nå gjør jeg anførselstegn, men denne snillheten kommer i form av fast arbeid, pensjonsordninger, Og det er jo ikke akkurat noe de gjør på fritiden, for å si det sånn. Det er en lønnet snillhet. Og i stedet for å liksom bare avskaffe det hjelpesystemet og så behandle dem som voksne folk. Da. Mm. Problemet er at hvis du, i hele Norge er jo satt opp sånn at hvis man skal reformere integreringstiltakene, så ville man jo med en gang liksom kalle inn NAV, kalle inn UDI, kalle inn alle mulige som i dag mislykkes, for at de skal fortelle hvordan det skal bli bedre. Og de kommer jo alltid med det samme svaret, og det er at vi må ha mer ressurser. Mm. Flere terapeuter, sosionomer, tolker, oversettere, lærere. Ikke sant? Det er alltid ressursmangel i et sånt system. Så det blir en sånn evig sirkel da? Ja, ja, altså det blir en sånn der, og det er jo derfor du ser jo at alle regjeringer sier det, men det er jo ingen som lykkes med det. Mm. Det er jo, ikke sant? Det er jo, og så får du stadig nye
titler, jobbsjansen, nye muligheter, bla bla. Mm. Ikke sant? Det er jo bare, og det vet vi jo at hvis det kommer en rødgrønn regjering til neste år, så kommer jo de til å si det samme. Og så kommer de til å ta de menneskene som har jobbet så lenge og ikke fått det til, skal da prøve en gang til. Det hadde vært mye mer spennende hvis man hadde tatt et ordentlig naturlig eksperiment da, og sagt at nå prøver Bergen en rolle hvor man virkelig bare sier at klar dere selv, økonomi er en gulrot på slutten. Mm. Og så prøvde Trondheim sosionommodell, og så fikk vi testet det da. Ja, absolutt. Hentet liksom 100 relativt like syrere til hver by. Mm. Og jeg er jo helt overbevist om at den modellen som behandler dem som voksne folk, ville fungere mye bedre. Mm. Og det er jo klart, liksom, hvor kommer opplevelsen av norsk rasisme? Jeg har nesten ikke vært i kontakt med NAV, men de gangene jeg har vært i kontakt med NAV, eller før A-etat, så har jeg jo holdt på å klikke over hvor rigid det systemet er. Og når jeg var i foreldrepermisjon, eller skulle få pappaperm, jeg husker jeg snakket med rådgiverne, og jeg ble jo helt rasende over hvor kantet og firkantet og hvordan dette systemet er. Og jeg vet jo det at hvis jeg da hadde hatt en mørk hudfarge, så hadde jo jeg tenkt at et så idiotisk system er nødt til å være rasistisk. Mm. Altså det kan ikke være noen annen forklaring på dette. Og sannheten er jo bare at dette er et system som er idiotisk mot absolutt alle. Mm. Og kanskje, og sikkert mye vanskeligere hvis du har dårlige norskkunnskaper, ingen til å spørre om hjelp, og i tillegg et eller annet element av noe strukturelt. Da. Mm. Så hele det, jeg tror den klientifiseringen vi gjør i Norge, den er livsfarlig. Ja, jeg tror du er inne på noe der, ja. Altså. Jeg tror det. Men nå merker jeg noe. Vi må snakke om noe annet enn innvandring. Ja, det skulle de fort over. Ja. Har du, ja. Vi må faktisk begynne å runde av snart, fordi jeg kom jo på at jeg kunne gjerne holdt på med 4 timer i dag, til du skulle dratt på stand-up, men jeg har jo følelsen at vi greier å skvise en episode til før jul. Ja, ikke sant? Hvis det var 3 måneder siden sist, så er det ikke så lenge vi... Jeg merker, jeg var litt mer i foredragsmodus i dag. Eller var det? Nei, jeg synes det har vært... Jeg har jo knapt vært på mikken her, og det er jo alltid et godt tegn, tenker jeg. Fordi det er jo sånn når podcast-hosten holder kjeft, så er det som regel ganske bra podcasting på gang, altså. Det er min sånn tommelfingerregel i hvert fall. Okay. Så håper du som hører på også har vært enig i det. Sånn det er, vi trenger ikke å runde igjen, altså. Men vi kan godt bytte tema. Så det er jo spørsmål, hva skal vi hoppe over? Jeg så den Tenet-filmen her om dagen. Jeg vet ikke om du er filminteressert. Jeg er egentlig sånn utrolig kjedelig når det gjelder film, for at jeg liker nesten bare Woody Allen. Og Woody Allen, ja. Ja, 3 Woody Allen-filmer. Jeg ser liksom Manhattan og Annie Hall. Du vet han, kollegaen min, Torkel Risan, han så alle Woody Allen-filmene sammen med damas i kronologisk rekkefølge, og rangerte det og gjorde sport i det. Så hvis du skal diskutere Woody Allen, så adder du Torkel Risan på Facebook. Da har du, da har du noen lange samtaler foran deg. Jeg er helt fullstendig Woody Allen. Hva er det med Woody Allen du liker så godt da? Han er jo ekstremt, han er jo en fantastisk komiker, samtidig som han er, at det er stor dramatikk da, han klarer, det var en som sa til meg her at forskjellen på humor og drama da, eller liksom de alvorlige filmene versus de morsomme filmene, det er det at i de morsomme filmene så kan du være sann. Altså i den forstand at i en dramafilm, hvis helten sitter i et flys eller liksom står ved avgangen til flyavgangen og skal si adjø til sin elskede, så er det liksom, da er det ikke noe støy, da er det ingenting, da er det bare de to og trist musikk. Men hvis det er en komedie, så kan han skal si adjø til sin elskede, samtidig som han må tisse noe helt, helt, helt forferdelig. Mm. Ikke sant? Det er humor. Mm. Da er du liksom over i at du
adret element der. Ja. Og det jeg føler med sånn Woody Allen er den at han klarer begge delerne. Mm. At han klarer liksom å få inn drama, og så får han inn humoren, og da kommer han så innmari tett på livet. Jeg tenker, det, ja. Ja, ja. Jeg bare tenker på Matchpoint med en gang, ja. Ja. Den er jo kanskje, de filmene jeg forbinder med Woody Allen, tenker jeg at det mye mer over på drama, at det er mørkt humor-drama på en måte. Ja, ikke sant? Matchpoint er jo, den er jo ikke komisk, vil jeg si. Ja. Den er jo bare, det er en sånn tennisstjerne. Forførisk, ja. Halverotisk nesten. Ikke sant? Den er jo, men det er jo en fantastisk film. Mm. Sånn, den andre Scarlett-filmen da, den er også litt humor nede i, hva heter den igjen? Nå følger jeg deg ikke helt med en gang. Han har en Scarlett-film til. Ja, jeg tror ikke jeg har sett den, faktisk. Ja. Var nede i kjelleren stadigvæk, og det er inne i en safe. Jeg husker faen ikke. Ja. Jeg har sett på kino. Nei, det var det jeg skulle si, at jeg er så kjedelig at det er liksom tre filmer av Woody Allen som jeg ser om og om igjen. Oh, ja. Det er Annie Hall, Manhattan, og Hannah and Her Sisters. Okay. Det er liksom de tre. Hot anbefalingene. Ja, som jeg liksom ser om og om igjen. Og da særlig Annie Hall, En eller annen. Det viser, Annie Hall er jo bare Woody Allen som har et kjærlighetsforhold til Annie Hall, og du ser liksom hvordan de møtes og hvordan det tar slutt. Mm. Og jeg føler at det er liksom den sånn bittersøteste filmen som jeg tror treffer et eller annet i meg, for nå har vi jo alle i vår tid har jo hatt kjærlighetsforhold stort sett, som har tatt slutt. Mm. Ikke sant? Som begynner så vakkert, og så dør det. Og hvordan kan det være da? Mm. At ting begynner så fint, og alt er så, og så dør det. Og det viser liksom, hos Woody Allen i den filmen, så skjer det nesten organisk. Mm. Det er ikke det store, liksom, det er bare en sånn, vi lurer oss selv litt, vi blir litt forelsket i forelskelsen, det er så mange ting som skjer. Mm. Og så føler jeg at hver gang jeg ser de filmene hans, så lærer jeg noe nytt da. Ah. Og så er han er jo så presis i replikkene, og det er jo nesten, du kan liksom bare lese replikkene høyt. Kjenner du til han dramaturgen Robert McKee? Nei. Faen, du som forfatter ikke har hørt om Robert McKee? Nei, det er jo helt sinnssykt da. Ja. Da har jeg en julegave på gangen her. Ja, men han mener jo det sånn at folk driver og snakker om å skrive drama og skrive komedier. Ja. Han mener at det er bare akkurat to sider av samme sak. Da. Han mener jo at drama, eller komedier er bare drama som er tilslørt som en komedie. At det er akkurat de samme strukturerne, akkurat de samme mekanismene som ligger i bånd der. Da. Ah. Men samtidig så er det jo også litt sånn motstridende. Så jeg tror også han er den samme som har sagt at en forskjellen på en komedie og ikke komedie er at komedier aldri gjør vondt på ekte. Altså, skjønner jeg hva mener, sånn at det er sånn aldri en komedie. Sagt, det er sånn, uansett hva som skjer, om de slår seg et eller annet, de gjør ikke vondt på ekte. Ja. Altså følelser og alt mulig sånn, det er liksom det universet at det, med en gang det ikke er en komedie lenger, er når det gjør faktisk kjempevondt da, at det er følelsesmessig eller fysisk. Eller. Ja, det var egentlig en veldig god definisjon. Hvis vi da går tilbake til den Ari Ben, så er vel der kanskje årsaken til at mange ikke liker å tulle med det, fordi at det begynner å gjøre vondt på ekte da. Ja. At det gjør... Husker du hvor forvirrende var det når han gjorde det her, gjorde denne sleazy engelske greia si, at han gjorde noen greie fra London, og så var han plutselig med på Allsang for grensene. Jeg husker jeg diskuterte det med kompis, bare sånn, først var det sånn der, se hva Ari Ben har funnet på noe igjen, så begynte vi å diskutere sånn, men er fyren bare så, er han kalkulert her? Det er bare kødder med oss, er han inne i en sånn evig karakter, og bare et evig prosjekt med bare, at han bare... Han bare narrer oss med forskjellige roller og opplegg hele tiden, og forvirrer oss totalt, og bare, men er litt sånn klovnet i fremføring på det. Så vi lot oss liksom bare mer og mer fascinere over alle de stuntene han gjorde. Da. Ja, nå finner vi det aldri ut, ikke sant? Han er jo, det er jo det er en lett måte å gjøre deg til kunstner igjen. Da. Mm. Det kan du si. Ikke sant? Han hadde jo blitt klovn, og så tok han livet av seg, og da ble han kunstner igjen. Mm. En sånn joker. Ja. Men han drepte ikke folk til han som Joker. Har du sett Joker-filmen da? Nei, ikke det. Nei, det tror jeg du hadde syntes vært interessant. Ja. Mm. Nei, jeg er også en søker for blockbuster, skal jeg sies. Jeg merker jo mer sliten du er, og at jeg faktisk gått i denne litt mannefella å sette på en enkel film, og finne gleden i en Mission Impossible-film. Den har jeg funnet tilbake igjen nå.
Ja. Faktisk, og bare sånn, jøss, dette her var ekstremt tilfredsstillende. Å se så strigla, stram action. Den kom plutselig tilbake til meg i fjor, faktisk. Det heter sånn, det. Kona sover, ungene sover. Yes! Far er fortsatt våken. Og alle ja. Meningsfulle tv-serier sparer jeg jo sammen med samboer. Det vil jeg gjerne oppleve og dele med folk, for der er det en dypere mening å sitte og se på Sopranos alene. Ja. Det må du ha noen å liksom tygge sammen med. Ja. Ja, hva tror du skilsmisseraten ville vært i Norge uten tv-serier? Nei, altså tenkte jeg liksom hva gjorde par før i tv-seriene? Det kunne du lage en egen snakketime med hverandre. Tenkte jeg en sånn mørk grøsser nesten, sånn thriller, sånn korona før internett. Altså, bare sånn før bredbånd og sånt. Hva faen hadde man til rådighet da? Ja, folk hadde jo klikket helt. Da er det jo å sitte inndørs bare med kassettspillere og vinyl og aviser og knapt det liksom. Ja. Det er jo, internett var jo en redning sikkert for ekstremt, og er jo det ennå da. Jeg tenker jo at jeg har alltid, når folk spør meg om, så jeg er jo litt ekstrem som person, så alltid når folk har sagt meg, hvorfor gjør liksom folk ekstreme ting, så har jeg alltid tenkt sånn at, hvorfor er det ikke flere som gjør ekstreme ting? Mm. Det er flere som holder seg skinne. Ja, ikke sant, og det er jo sånn, som Marx sa, religion er opium for folket. Mm. Ja, men det er jo et størselig opium. Mens nå har jo folk tv-spill, du har jo kontinuerlig underholdning. Mm. Og det er derfor, ikke sant, altså, se på USA nå. Det kommer jo ikke til å bli revolusjon i USA. Det er bare å sørge for billige karbohydrater, nok penger til PC-spill og bredbånd, og så holder gærningene seg, så sitter de og skyter i en virtuell verden, i stedet for å gå ut og gjøre noe. Det er liksom det, for du er på den du også, jeg tenker at som en gammel dataspillentusiast, jeg ser ikke helt produktiviteten og verdiskapningen i det, selv om nei, altså, dataspill er, jeg blir jo sommeren 2000 så var jeg arbeidsleder en periode, og da ble jeg jo sånn, da hadde jeg ikke spilt dataspill på det jeg kunne huske, men da lastet jeg vel ned Half-Life, eller hva det het. Det var jo livsfarlig, for jeg visste ordet, det hadde jo gått 2 måneder. Og det er et av mine favorittspill. Ja. Og så husker jeg ennå, for da hadde jeg spilt i 2 måneder, men heldigvis så kom da nevøen min på besøk. Mm. En sånn liten, da var han en liten pudding på kanskje 7 år. Og så etter at han hadde spilt Half-Life i 10 minutter, så var han mye, mye flinkere enn meg. Mm. Og da husker jeg, da våknet konkurranseinstinktet mitt, og så siden det har jeg faktisk ikke spilt dataspill. Mm. Men jeg husker fortsatt denne ekstreme sånn tomheten som et dataspill gir meg da. Mm. Som jeg føler er, og det er det jeg liker, det er det jeg liker med romaner. Mm. At jeg føler at når jeg har lest en god roman, så føler jeg veldig det at nå den bor i deg, du har skapt noe opp i hodet ditt. Yes. Mens når du går inn i et dataspill da, så kommer du ut i en litt tommere. At det er for meg, dataspill er, jeg er helt enig, fordi det er filmer, altså ting som handler om livshistorier og som gjør inntrykk på deg og sinnet ditt, sånn som romaner og filmer gjør veldig godt, får deg til å tenke på det flere dager og uker etterpå, til og med spørsmålstegn med ditt eget liv og din egen virkelighet. Det tror jeg ytterst få dataspill har touchet nærheten innom da. For det dataspill toucher veldig hardt på er, tror jeg, konkurranseinstinktet da. Og ikke minst at du blir sugd inn i en verden hvor det handler om å, det er litt interessant med dataspill, for jeg føler at mye mer nå enn før så handler det om at du blir jo dratt inn i dataspillet for å være der lengst mulig tid. Du skal bruke mest mulig tid i dataspillet, litt sånn som på YouTube da. Mens i gamle dager så handler det mye mer om spillopplevelsen. Du skulle få valuta for de 300-500 kroner du brukte for det spillet. Og da, når så lenge du har kjøpt spillet, så dreit jo de utviklet om du brukte 10 timer på, eller 30 timer på det. Det var jo en fikst, så de ville bare ha at du skal kjøpe det. Ja. Et bra produkt. Og, de spillopplevelsene opplevde det som noe helt annet enn når spillene moderniserte seg, så ble det sånne evighetsmaskiner som du aldri skulle bli ferdig med, og så ble det som pengesluk, plass til fotball, til FIFA-spill og sånt. Det blir sånne konkurranser og sånn narkotika, hvor du foster opp folk som blir forbanna og sinna og gir i dopamin og bare holder det inne der. Og det er liksom, du sitter, det er litt sånn, jeg vil nesten sammenligne litt sånn som med poker, at jeg kastet vekk ekstremt mye tid på det, hadde det kjempegøy, men sitter ikke igjen med noen ting etterpå, som jeg liksom kan virkelig berike livet. Ja, poker er sånn ting, jeg kunne aldri blitt alkoholiker eller narkoman, sånn rus er jeg, men poker har jeg spilt litt grann, men der er jeg heldigvis, jeg blir så sur når jeg taper.
Ja, for at jeg liksom, hvis jeg får en dårlig hold, at jeg liksom, og da har jeg tenkt at nei, det her holder jeg meg unna. At her blir jeg liksom... Sånn kan det være med multiplayer, sånn skytespill også. Ja, det blir sånn disproporsjonalt, men skytespill holder jeg meg også unna, for da jeg merker en sånn der avhengighet. Det tenker jeg på sønnen min, jeg en sønn på 6. Ja. Han tenker, han får ikke dataspill, enda i hvert fall. For det er litt... men samtidig er det jo litt kjipt der, for jeg hadde jo dataspill. Jeg hadde jo en sånn far som var teknoavhengig. Mm. Så jeg hadde jo liksom, vi var de første som fikk alt sånn. Ja, hadde Atari, og satt liksom en sånn liten sånn prikk som var fotballspill vi dyttet frem og tilbake. Så, men det er, helt, det er en helt forskjellig tid og verden, det er dataspillene vi drev og spilte, som var nerder som hadde programmert ting, som ble testet ut, ingenting, var liksom, det var ikke spillet som var til salgsgang, det var bare ting som gikk på rundgang i ting, og så er det industrier hvor faktisk liksom de, som er et helt sinnssykt annet kynisk nivå da, altså psykologiske, gjennomarbeidet spill. Da. Ja. Mens nå, før så var det bare, hva greier du å få ut av datakraften, og det var jo spillutviklere som lagde spill stort sett. Da. Ja. Det er en interessant diskusjon, det har vært gøy å høre liksom, noe sånn, fra Funcom eller et eller annet snakk om det. Ja. Det hadde vært kjempekult. Jeg husker det var en som gikk i klassen min, Olav Mørkrid. Han var som begavet programmerer. Han var jo med å starte Funcom i sin tid. Var det, ja. Ja. Ja, men da har vi inngangen der. Der kan du ta en prat med, jeg har ikke snakket med Olav på... Han er ikke i kjappa nå? Nei, ja, han er sikkert IT-direktør i et eller annet sted. Selvfølgelig. Og en genial programmerer. Var det? Visst nok. Veldig hyggelig fyr, ja. Mm. Ja, det må jeg tenke litt på. Det, men Half-Life, ja. Det, må også, det er sånn, jeg lurer på om jeg noe, på noe til et tidspunkt, hvis jeg blir sånn gjeldfri, litt lei av podcastet, har masse penger, barna er flyttet ut. Kommer jeg da til liksom bare... hyle opp en Command & Conquer dataspill og sitte og spille en helg og bare kose meg? Eller kommer jeg aldri til å ha samvittighet til å gjøre det igjen? Jo, men jeg tror ikke man, det må komme på et eller annet punkt hvor man ikke koser seg lenger med det. Fordi det bare gjør at det er sånn, ja, at det er liksom en sånn, jeg vet ikke, etter hvert som man blir eldre så blir man jo ganske sånn kjipt da. Ja. I den forstand at man skjønner at altså man blir jo en stoiker da. Litt trening, litt gode måltider, litt gode samtaler, en del gode romaner. Men liksom det er... Litt mer motstand. Ja, altså lykken er ikke... Man skjønner det at lykken er ikke én ting. Mm. Lykken er liksom mange ting. Ja, sant. Det er litt sånn som jeg tenker med venner, at jeg har... Nå så har jeg flere venner enn jeg har hatt noensinne i livet mitt. Ja. Men det er også litt fordi at jeg har skjønt at jeg må ha flere venner. Før så var det mer sånn at liksom du hadde en gjeng, eller du hadde to kompiser, og de liksom skulle fylle alt. Mm. Mens nå har jeg liksom skjønt at nei, du må liksom ha noen venner til litteratur, ja, sant, noen det, venner sant, til politikk, noen absolutt. Til en fest, noen til å snakke om parforhold. Politikk. Ja, noen til politikk. Noen til griseprat. Ja. Du må ha en sånn buffet av venner, rett og slett. Ja, det må altså, det. Ja, og så, kan du, og så blir det veldig rart hvis du samler dem. Da. Mm. Der går det jo helt gærent, ikke sant? For de kjenner jo bare en fasett av deg. Men det er jo litt rart å gjøre det som arrangør, også, for det er litt ubehagelig at alle, du får se alle vennene dine gå sammen på sånn... Ja, nei, det gjør jeg aldri. Jeg har, jeg har en sånn liten gjeng som kan komme på middag, men jeg samler aldri alle. Alle rusk. Det ville jo gå til. Det husker jeg når jeg hadde lanseringsfest på romanen min. Ja. Det var egentlig sånn... Ubehagelig. Ja, nå kolliderer verden. For da kom alle. Jeg trodde jo at det skulle komme 10 personer, så plutselig hadde jeg sånn... 140 personer, og jeg kjente mange. Kommer folk på det greiene? Ja, det kom masse. Og så var det veldig morsomt, da, for da hadde jeg en del radikale venner, ikke sant? Som er liksom liker den sånn radikale stilen min, og så plutselig sto de og liksom måtte kjøpe øl ved siden av Hege Storhaug. Det er jo jævlig morsomt da. Ja, det er like. Og samtidig så sto jeg bak der og litt sånn, ja. Hei Hege. Ja. Hei Andreas. Hilse på begge. Ja. Og liksom du føler at liksom dette her, disse to sidene av meg vil jeg ikke ha ut da, samtidig. Nei, jeg kjenner meg igjen. Altså. Ja. Jeg pusser det der. Der, og hvordan, i hvert fall sånne type venner du alltid har hatt, som du har det litt samme tone med som da det var 1925, og så, har det, så møter de vennene dine med den interne, barnslige ungdomshumoren, skal begynne å kødde med deg, mens du er liksom sammen med dine litt voksne venner, som du aldri har køddet med på den måten der, så blir det sånn, det er også en jævlig sånn, kollisjon mellom... Altså, jeg kan ligge sånn, jeg var på stand-up, så kom det en kompis av meg fra
barneskolen. Plutselig for å se på Jørgen. Ja, det var faglig. Og da har jeg bygd opp den der imagen mitt som en sånn der fotballhater. Hater sport og fotball. Og, ja. Og så sier Jørgen, ja, men du var jo glad i fotball, du var jo ganske flink, liksom. Og så svarer han, jo, jeg var det, men liksom, det er 30 år siden, Jørgen. Ja. Ikke, nå har jeg liksom en annen profil, og jeg, fotball liksom er ikke min greie nå. Har ikke vært det på 20 år, ikke snakket med. Så Jørgen er litt sånn der. Så det er derfor du har sånn, man bør jo snakke med folk i hvert fall. Det er sånn regel da. En gang i halvåret, så bør man snakke med folk, for ellers så skjer det for mye. Ja, jeg er helt enig. Mer enn det så er det svangerskap, ikke sant? Er det vanskelig å ta opp tråden når folk har fått tvillinger siden sist? Men det er litt det samme som å bytte arbeidsplass og sånt miljø, hvor du plutselig, hvis du begynner å gjøre deg til på den gamle arbeidsplassen din, skal bli, det merker jeg veldig når som går fra å være på gulvet til å bli leder og sånt, så plutselig forandrer liksom, sånn, folk, hva har du driver med nå? Ja. Skal du liksom prøve å late som at du er en annen autoritet? Ja. Så folk bare gjennomskruer med en gang. Hvis du kommer til et nytt sted da, inn i en ny på en måte, karakter, så blir du akseptert som den du går inn der. Ja. Så de to, da må vi ikke få de to å være integrert sammen. Det var litt morsomt, for han skal ikke nevne, det var en annen bekjent av meg her som jeg fikk høre om. Og han hadde visst nok i et reklamebyrå, så var han da kjent som han ganske sånn, den flinke kreative, men feite ustelte. Mm. Og så har han da gjennomgått en eller annen vanvittig transformasjon da. Ah. Hvor han plutselig er blitt den slanke, kjekke i de raffe klærne. Ah. Mens folk som da har møtt ham i begge steder, blir jo helt sånn, faen har skjedd, du er jo ikke deg lenger. Men samtidig så er det litt herlig da, ja. At man kan legge det og bli en helt annen. Mm. Jeg har aldri konfrontert ham med den historien, så det er jo veldig fint av meg å gjøre det offentlig på en podcast. Nå nevnte jeg ikke navnet da. Men du, det er litt sånn der, en sånn transformasjon også, som det har skjedd veldig sånn i kultursektoren fra 90-2000-tallet, hvor du skulle være litt sånn røff, litt ikke trene. Det var sånn veldig antitrenings, altså det med trening var hardere, det var liksom helt sånn, til at det plutselig kom en sånn seinbølge, liksom når finans var ferdig med Birken og det greiene der, så kom kultursektoren halsen etter, og var helt villig å løpe maraton, sykling, litt sånn tynne slinser, som er liksom bare, ikke er på byen lenger, ikke drikker øl, og snakker heller om økologisk, og blitt vegetarianer, og bare fullstendig. Det er jo bare livet som tar dem. Ja. At plutselig så er de blitt middelalderende, og kjent urinsyre gikk da, begynner å bite, og så må de slanke seg, og kanskje de har byttet til en yngre modell. Og så må de holde, så må de holde litt følge da. Og så blir det plutselig komilfå. Ja, vi mennesker er jo sånn at hjernen vår brukes til å rasjonalisere det vi allerede har bestemt oss for. Mm. Stort sett. Ja. Du, sorry at jeg måtte bare kikke her. Jeg tror vi faktisk må runde. Nå det var jævlig sykt. Veldig hyggelig å bli invitert. Du, det var nok en super prat, og det jo, må jo vært jævlig godt tegnet at jeg gjerne kunne tenkt meg å knerte i hvert fall 2-3 øl til, og snakke 3-4. Men vi får ha det til gode igjen da. Men du får gå og kose deg på stand-up, så får jeg gå og kose meg på å lage brødskiver til jentene mine. Tusen takk. Snakkes på. Takk for å komme. Hei. Ha det. Det er jo sånn klassisk. Det er godt her når du glemmer tida. Ja. Da er det gøy når du er sånn litt lenger på fest.